Ja, velkommen til denne rimelig etterlengtede spesialepisoden. Her skal vi ta for oss en av de mest omdiskuterte helsedebattene i Norge. Jeg har vært i storm, Anders Håkenstad har vært i storm, og Kreftforeningen har vært i sin egen storm den siste tiden. Vi skal i dag diskutere kreftbehandling, cellegift og hvorvidt vi har tilstrekkelig dokumentasjon for det som regnes som en av de mest brukte behandlingsformene i moderne medisin. Og som sagt, i studio i dag, aller først Anders Håkenstad, som da altså har stilt spørsmål med effekten av cellegift utover enkelte krefttyper og etterlyst bedre dokumentasjon. Og på den andre siden så har vi Kreftforeningen, som har svart med kraftig kritikk, advart mot potensielt farlig feilinformasjon og laget egne nettsider for å imøtegå disse påstandene. Og fra Kreftforeningen så stiller Sigrid Bratteli. Ok, vi kjører i gang da. Yes. Ja. Før vi går inn i selve diskusjonen, så vil jeg bare be dere om å si litt om hvordan dere har opplevd de siste ukene. Hva er det dere har reagert sterkest på i enten podcasten eller offentlig debatten? Hvordan dere har opplevd responsen som dere har fått fra eksternt hold? Og hva dere håper å få ut av denne samtalen i dag. Så 3 spørsmål der, bakt inn som dere vil. Sigrid, du kan få begynne. Jeg kan begynne. Jeg kan jo også da begynne med å si det er sikkert en del som kjenner igjen stemmen min fra en ganske nylig episode. Nå er du kjendis. Ja, kanskje. Jeg vet ikke. Men jeg har fått ansiktet mitt klistret litt her og litt der i siste uka. Ja, det er riktig det. Ja. Jeg kom jo med en ganske kontroversiell bok om covid-pandemiens opphav. Og jeg var jo her og snakket om det for, hva blir det, en uke siden? Yes. Ja. Og det synes jo kanskje noen det er litt rart at jeg plutselig sitter her nå på nytt i en podcast om kreft. Hva er det ikke du kan, Sigrid? Ja, og hvordan hoppet jeg fra pandemi til kreft på en måte, men egentlig så var det jo motsatt. Ja. For jeg har jo egentlig min bakgrunn som kreftbiolog. Det er der jeg startet, og det har jeg hatt både i utdanningen min og en del av arbeidet mitt. Jeg jobber jo da i Kreftforeningen som en av flere roller som jeg har som fagperson da. Så det er jo grunnen til at jeg sitter her i dag, og jeg tenkte jo, i og med at vi skulle diskutere pandemiens opphav, så tenkte jeg sånn, hva med at vi også diskuterer litt rundt denne kreftsaken, fordi den er ganske viktig, og jeg har ganske mye, nå kommer jeg litt inn på hva jeg håper å få ut av samtalen i dag da. Jeg har ganske mye å fylle ut når det gjelder det faglige, som jeg tror lytterne kommer til å oppdage at det er en del ting faktisk vi kan snakke ganske konstruktivt og enige om når det gjelder kreftbiologi, og så er det en god del ting som jeg er uenig med deg, men det jeg også håper å vise her i dag er at det går an å diskutere dette saklig og konstruktivt og respektfullt. Fordi dette er et viktig tema. Og det sa jeg jo også i podcasten din sist gang, så sa jeg, noe av det jeg har erfart i den debatten om covid-pandemiens opphav, er jo hvordan folk kan snakke til hverandre. Ja. På en sånn måte som det gjør ikke debatten noen tjenester. Ja. Så jeg tenker, i hvert fall det er min inngang her i dag, jeg vil snakke skikkelig om dette, og hvor vi kan liksom finne enheter og uenigheter, og forklare litt hvor vi kommer fra da. For jeg tror vi ser ting ganske ulikt på en måte. Ja. Det tenkte jeg faktisk på, jeg vil ikke blande de 2 episodene her inne hverandre den siste var her, men den historien du fortalte rundt ditt sånn covid-arbeid, det slo meg jo der og da at du sto veldig alene, eller fikk den veldige motbøren fra fagmiljøet og det offentlige debatten, litt på samme måte som Anders har gjort de siste ukene nå. Det slår meg litt liksom at det var noe likheter der. Det er noen veldig interessante både paralleller og forskjeller i disse 2 sakene, og jeg vet ikke helt hvor mye tid vi bruker her i dag, men det kunne faktisk vært litt interessant å reflektert litt rundt da. Hva er likheten og hva er forskjellene i disse 2 debattene, og jeg har mye å si om det, men jeg må jo si da bare, det kan jo tilsynelatende virke som at jeg har veldig mye motstand i fagmiljøet mitt. Det er noen, og de har jeg jo skrevet om i boken. Ja. Det er noen som er veldig, veldig mot alt jeg gjør. Og så har jeg egentlig ganske mye støtte, men det er folk som ikke tør å si noe. Ja, det høres kjent ut. Ok, Anders, skal jeg gjenta spørsmålet? Har du det i hjernebarken klart? Ja, du hadde vel 3 på rappen der, vi gjerne gjenta det. Ja, jeg glemte vel også 1, men ja, du kan svare først du. Ja, hva var det følt at det var noe på, hvordan du opplever responsen, eller? Ja, det var det, ja. Jeg skal ta litt om det også. Ja, gjerne, kjør det. Responsen, nå har jo jeg hatt mitt hode i en litt annen sak, i og med at jeg har publisert bok, men jeg har jo registrert hva som har skjedd i denne debatten, og jeg har jo også da, min organisasjon, Kreftforeningen, har også vært aktiv i denne debatten. Jeg opplever jo at denne saken har blitt ganske sånn eksplosiv på mange måter. Det har vært mye engasjement, og jeg har jo sett det fra litt ulike sider egentlig.
Men det jeg også ser da, i og med at jeg jobber i Kreftforeningen, det jo folk som tar kontakt, altså pasienter og pårørende som tar kontakt med oss, som har utrolig mye spørsmål i oppfølgingen av den episoden, som gjelder alt fra cellegift til metabolsk teori til det ene og det andre. Og noe av det gode spørsmål som jeg håper å svare litt ut i dag. Og annet jo mer sånn bekymring knyttet til behandling. Og det bekymrer jo meg litt, da, at vi har fått såpass mye bekymringsmeldinger fra folk som ikke vet hva de skal gjøre, og som engstelige. Så det også litt viktig å adressere her i dag. Absolutt. Ja. Ok, jeg kan ta gjenta, Anders, at du har det ferskt. Altså, første liksom, hva du har liksom, reagert sterkest på for din del, den offentlige debatten. Du har jo liksom, vært masse skriverier, riksmedier, ikke sant? Liksom, vi så jo ikke egentlig for oss når vi spilte episoden der at det skulle bli så mye baluba i etterkant, i hvert fall ikke i den størrelsesorden da. Nei, det gjorde jeg ikke, absolutt ikke. Nei, så det jo det ene spørsmålet var det å reagere sterkest på med den offentlige debatten, og hvordan du opplevde responsen. Ja, som sagt, jeg var litt overrasket over hvor stort det egentlig blei. Men det var mye vi snakket om i den episoden, for den varte jo 4,5 timer, men det som på en måte virker å ha fått tatt befolkningens øye mest, da, det var jo uttalelsene om cellegift og effekten det tilsynelatende har på overlevelse, hvor jeg da etterspør innsyn i data eller studier, og hva de faktisk sier om den reelle effekten av overlevelse, og spesielt da etterspørselen etter dokumentasjon fra randomiserte, kontrollerte studier, og ikke bare fokus på forsinkelse av tilbakefall eller brystkreft spesifikt død, men hovedsakelig da forlenget overlevelse. Da. Og det det for meg klart i litteraturen at det for majoriteten av kreftpasienter, med noen veldig få unntak, som selvfølgelig viktig å adressere, og jeg håper vi får adressert her i dag, så dokumentasjon svak eller fullstendig fraværende, og det ikke bare nødvendigvis mangel på studier, for det mye studier, men det mangel på effekten som vises i studiene. Så det var på en måte det jeg plukket med meg fra debatten, eller sett i avisen, det som har vært en gjenganger. Og så har det jo vært mest egentlig om min utdannelse, om at jeg ikke kan uttale meg om ting jeg åpenbart ikke har en utdannelse om, som folk har sett. De fleste har åpenbart sett litt på korte klipp og ikke nødvendigvis hørt episoden. Det har vært mye sånn. Men det har manglet det som har vært kjernen i mitt spørsmål. Hva dokumentasjonen for tilbakevisningen av mine påstander? Da? Ja. Og det setter jeg jo pris på at vi her i dag kan gå gjennom, både det Kreftforeningen har lagt på sine sider av studier som skal tilbakevise mine påstander, og det som Sigrid som representant fra Kreftforeningen har sendt over. Da. Men hvordan har det vært å liksom plutselig få navnet sitt? Og du har jo ikke vært så eksponert tidligere, i hvert fall ikke i riksmediene. Altså, hvordan det liksom plutselig å se navnet ditt liksom benevnt NRK, VG, Aftenposten, Nettavisen, og det bare renner? Altså, hvordan har det vært da? Selvfølgelig nytt på en måte, og det kanskje derfor jeg sier at snakket med noen andre venner av meg, de var sånn, nei, dette skjønte jeg kom til å bli stort, men jeg som sagt har jo ikke vært eksponert i mediene på den måten, så jeg visste på en måte ikke hva en sånn type uttalelse som kontroversielt kunne føre til. Da. Men jeg har vært trygg i det jeg har sagt hele tiden og stått ved det, så jeg personlig har på en måte kjent at det har vært kall det litt uttrøttende å ha det på siden av å drive egen business, fullt opp med pasienter, og liksom holde på med dette på siden, da, fordi det har vært en ganske sånn tydelig kampanje mot å svekke min troverdighet. Så det har vært litt sånn uttrøttende, men jeg har sovet godt om natta og står like trygt på midt i dag som det jeg sa første gang. Altså. Hva håper du å få ut av samtalen i dag? Jeg håper jo å få belyst hva som faktisk står spesielt i studiene som Kreftforeningen har lagt til grunn, som er skrevet om i avisene, og legger på deres egen side med meg på en måte i ingressen. Da. Hva de studiene faktisk sier, og om de rett og slett tilbakeviser de tilsynelatende alvorlige påstandene jeg da har kommet med, når det kommer til spesielt effekten av cellegift på overlevelsen. Da. Vil vi nevne, Sigrid, at altså, du strategisk rådgiver i Kreftforeningen, og du som på en måte kjenner denne fagbiten best, så derfor representerer du Kreftforeningen mer enn deg selv i dag? Eller? Nei, det blir nok en blanding. Altså, jeg er jo utdannet molekylærbiolog, og veldig mye av det som har blitt sagt som liksom, holdt på å si, grunnlaget for en del av de påstandene som kom, handler om hvordan vi forstår kreft. Så vi er nødt til å gå dit i den samtalen, for det er mitt fagfelt. Men jeg er også representant for Kreftforeningen i denne sammenhengen, fordi dette har blitt en sånn debatt mellom Kreftforeningen og
deg, men dette i hovedsak en faglig debatt. Derfor så sitter jeg her i dag, for dette på en måte... Altså, det som ikke mitt fagfelt, da. Jeg kan jo si noen litt sånn prinsipielle ting. Det som ikke mitt fagfelt for eksempel screening. Det det kunnskapssamfunnet jeg opererer i, at man har en slags distribuert kunnskap, ikke sant? Og man har spesialiteter og spisskompetanse i ulike deler av dette økosystemet. Så jeg kommer ikke til å gå langt inn i screening, for eksempel. Jeg har noen statistikker som jeg kan vise til, men jeg kan ikke drøfte det i detalj, for det ikke mitt fagfelt. Det som mitt fagfelt, det den grunnleggende kreftbiologien, og hva det har å si for behandling. Og jeg kommer nok kanskje til å gå inn i denne diskusjonen litt annerledes, at jeg kommer ikke til å bare ta utgangspunkt i akkurat de studiene, jeg kommer til å snakke litt prinsipielt, fordi jeg tror det egentlig denne diskusjonen handler om, noen litt sånn prinsipielle syn på hva kreftbehandling og ikke og hvordan det funker, og hvordan kreft egentlig funker da. Og det tror jeg kan bli ganske interessant for lytterne, for jeg har ganske mye sånn, jeg har blant annet skrevet ganske mye om tidligere om betydningen av stoffskifte for sykdomsrisiko, og her har vi klare fellesinteresser som vi kan diskutere. Så det håper jeg at vi kommer dit da, til å forklare liksom, den overordnede rammen for dette. Okay, så vi kommer til liksom, kreftbiologi, vi kommer litt ned i materien, det litt sånn de forskjellige teoriene, håper vi kommer innom, og de tingene du skisserte nå, men det som har liksom vært hvis vi tar stridens kjerne da, så har jo det åpenbart, altså det både, skal vi si, fagfolk, de som har lyttet på det, og de som har fanget opp liksom, de små klippene, så det liksom cellegiften som har vært liksom, den store varskoen og store debatten og de store liksom, overskriftene og gjort at Kreftforeningen hadde laget egen side, som Anders sa her om dette. Så jeg kan foreslå at vi begynner med kjernepåstanden som dokumentasjon på cellegiftens effekt. Så vi kan begynne med deg, Anders. Du hevder jo da at det ikke finnes noen randomiserte studier som viser at cellegift forlenger levetiden. Det et bra sted å begynne? Ja, det en ørliten nyanse der. I hvert fall, det jo sjelden noe 100% svart-hvitt, og jeg anerkjenner jo at det finnes noen unntak selv for cellegift, hvor de har sine triumfer, riktig nok med stor toksisitet fortsatt, men hvor det på en måte 100% rettferdiggjort å bruke det med klar effekt på overlevelse, og det snakket vi om i podcasten. Det ene var jo blodkreft og lymfekreft, men det som ikke ble nevnt i podcasten, men som på en måte opplyst om i etterkant, da, som vi burde nevnt, så den får vi ta på våre skuldre, det jo, eller på mine skuldre, det testikkelkreft. Så uten tvil, der det absolutt et sterkt argument for å gjøre det. Det finnes ikke nødvendigvis noen randomiserte, kontrollerte studier for å dokumentere det der, men det var så åpenbar effekt, spesielt på testikkelkreft, da, som en sånn triumf innenfor cellegift, hvor da det kom særlig en cellegiftmedisin som heter cisplatin, som dukket opp nær slutten av 70-tallet, og fra den traff markedet, så ser du bare en sånn dramatisk økning i overlevelsen på selv de som har testikkelkreft med spredning. Den går liksom fra å være 15-20% og bare sprette opp til 70-80%, og nå den jo oppe på 90%. Da. Sånn at det definitivt en triumf, men nå det jo bare rett over 1% som får testikkelkreft, så det ikke med å representere at fordi det funker der, så funker det alle andre steder da. Okay. Altså, det som interessant med akkurat det feltet jo at det belyser en del sånn prinsipielle ting som jeg har tenkt å si i dag. Vi som jobber med kreft på ulike måter, vi håper ikke på en silver bullet. Kreft så uendelig mye mer komplisert enn som så, og dette liksom poenget da, ikke sant? Cellegift ikke én ting. Det finnes en hel haug med forskjellige typer cellegift. Jeg skal også si en del om andre typer kreftbehandlinger som har kommet, og da tar jeg på en måte utgangspunkt i det som ble sagt om at det ikke har skjedd noe på kreftforskningen på 70 år. Det har ikke gått fremover siden det tidspunktet. Og her skal jeg si en del om andre typer kreftbehandlinger også, som en del av den store verktøykassa som vi har. Men det har også veldig mye å si at kreft mange forskjellige diagnoser, det mye forskjellig biologi involvert, og testikkelkreftfeltet jo et godt eksempel på hvordan forskning og kunnskapen egentlig utvikler seg. Så jeg tenkte jeg skulle kanskje bare bruke bitte litt tid på den forskningen som ligger til grunn da. På testikkelkreft? På testikkelkreft. Men der jo på en måte, det et felt man enig om, bare, så begge anerkjenner at jo, men det viser noen prinsipper også for forsknings- og kunnskapsutvikling som jeg mener relevant å vise til her, som gjelder for mange andre felt. Jeg har plukket ut noen eksempler for å vise litt hvordan dette prinsipielt foregår. Da. For her startet man jo da i 1960, så fant man en type cellegift. Nå må jeg bare titte på notatene, for jeg husker jo ikke alle navnene. Ja. Dactinomycin.
som man startet med. Og testikkelkreft har jo vært historisk, eller egentlig all type kreft, har jo historisk vært veldig vanskelig å gjøre noe med. Altså, det var jo lenge fryktelig stigmatisert, faktisk. Hvis man ser et århundre tilbake, så ble man jo nærmest bare gjemt bort. Ikke sant? Og litt sånn, man snakker nesten ikke om hva det var engang. Og så kom det jo da etter hvert ulike typer behandlinger, så hvor vi har flere. Ikke sant? Kirurgi er en del av det, stråling, cellegift og nye behandlinger. Men 1960 begynte å behandle med denne daktinomycin. Da økte overlevelsen til et sted mellom 5 og 10%. Så ikke noe silver bullet på noe som helst vis, men du kunne faktisk redde en del av de. Noen år senere så endte man jo da opp med en ny kombinasjonsbehandling av 2 andre typer cellegift, som økte overlevelsen til 25%. Så kom denne cisplatin inn i miksen da, i en sånn trippelbehandling, som økte overlevelsen til 50%. Da, på det tidspunktet, så begynte man å gjøre randomiserte, kontrollerte studier, ikke da mot placebo, men for å se på dose og toksisitet, om man kan redusere dosen, fordi man hadde jo gått på en ganske høy dose, ikke sant, for å være sikker, om man kunne redusere den, og om man kunne unngå å gjøre såkalt vedlikeholdsbehandling i etterkant, fordi ofte så gjør man man holder det gående litt lenger for sikkerhets skyld, og så begynte man å teste det og sammenligne det i store randomiserte grupper, og så at du kunne faktisk redusere den dosen, og du kunne unngå å holde på såpass lenge med vedlikeholdsbehandling. Så de kuttet ned på den behandlingen. Og så var det jo da fremdeles en gruppe innenfor der som ikke hadde effekt, ikke sant? For da var vi på 50% da, cirka, med de som blir kreftfrie. Det var jo fortsatt en halvpart som man ikke kunne hjelpe. Og så begynte man å prøve en annen type kombinasjonsbehandling, som man hadde en hypotese om at kunne virke. Og da var det omtrent 25% av den gruppa som da ble kreftfrie. Og så endte man opp da, fordi den forrige kombinasjonsbehandlingen hadde ganske høy toksisitet, altså bivirkninger. Så da byttet man det ut, man flyttet den nyeste kombinasjonen opp til det vi kaller førstelinjebehandling. Og nå er vi i dag på rundt 90% kurasjon på disse pasientene. Vi er fortsatt på testikkelkreft. Ja, vi er på testikkelkreft. Ja. Men dette viser noen prinsipper rundt hvordan man bygger kunnskap, ikke sant? Man må ikke starte med store randomiserte, kontrollerte studier for å få god kunnskap. Den kunnskapen har vi jo, og jeg er veldig glad for å høre at vi er enige om det. Ikke sant? Det er et felt hvor vi har egentlig en suksesshistorie, og det gjelder inkludert av de som har spredning. Ikke sant? Og her er det et viktig skille også. Nå skal jeg snart slippe til deg, for nå skravler jeg vei her. Men det er så mange ting jeg har lyst til å si. Ja. Vi har kommet ganske langt for veldig mange typer krefttyper hvis du kommer til med behandling tidlig, før den kreften har spredd seg. Det er helt avgjørende for prognosen din, om du kan regne med å bli frisk av behandlingen eller ikke. Hvis kreften har spredd seg, da har du en dårligere prognose. Og det er et hovedfokusområde for oss i Kreftforeningen og andre nå, å jobbe med å finne nye typer behandlinger for. Og da kommer jo da nye, altså det du ikke snakket om i det hele tatt, var jo for eksempel immunterapi. Det har jo de siste drøyt, eller 15 årene omtrent da, så har vi fått en helt ny gren innenfor kreftbehandling, som er å bruke immunforsvaret, som har en sånn iboende evne til å drepe kreftceller, men som, altså kreftceller er litt sleipe, ikke sant? De lurer seg unna og gjemmer seg for immunsystemet, men ved å aktivere immunsystemet mer med immunterapi, så kan du da ta livet av kreftceller, og for eksempel for føflekkreft, da, melanom, som er en kreftform som tidligere hadde veldig dårlig prognose, så blir omtrent halvparten av de nå langtidsfriske etter den kreften. Så det er jo skjedd helt enormt mye. Og vi kan komme inn på brystkreft og sånn også, for der har vi forskjellige typer behandlinger. Det hørtes ut som en suksesshistorie det her da, Anders. Ja, altså igjen, jeg anerkjenner at cellegift med cisplatin, eller den trippelbehandlingen som de kjører, hvor cisplatin har ansett å være en av kjernekomponentene, da, har gitt en dramatisk økning i overlevelse, bare sånn, hva skal jeg si, nesten over natta fra den kom på markedet, så der er vi enige. Men det er jo igjen verdt å si der at det er jo rett over 1% av menn som får testikkelkreft, så det er en veldig liten andel. Og i tillegg så kommer det jo fortsatt med helt enorm toksisitet. Altså det er jo en tredobbel risiko, og i flere studier enda mer, for å få sekundær kreft, for eksempel leukemi.
kontra å ikke få det. Da. Sånn at i tillegg så det jo flere som får hormonsvikt for at de får lave testosteronnivåer, økt risiko for hjerte- og karsykdom, og de har høyere dødelighet etter behandling. Så selv om man anerkjenner det som en suksesshistorie på den ene siden, som det jo når det kommer til spesielt 5 års relativ overlevelse, så det jo tross 100% suksess med behandlinga, så kommer det jo allikevel med enorme og ofte alvorlige bivirkninger. Da. Og derfor jo jeg helt for, som Sigrid sier, at vi må forske på nye og bedre behandlinger og rette pengene et annet sted. Men i det du sier med immunterapi, det kan godt hende feltet kommet så langt som bare det, men det de alltid sliter med å dokumentere, de gjemmer det i appendix, og man trenger ikke vise at en kreftbehandling har effekt på hverken livskvalitet eller overlevelse for at den skal bli akseptert. Det eneste du trenger å vise effekt på forsinkelse av tilbakefall. Det noe helt annet enn å vise at du lever lenger. Og jeg tror de fleste tror at når cellegift testet, så tror man at men man lever jo lenger, og ok, livskvaliteten kan man være med å diskutere, selv om det ikke ofte rapporteres så bra som det burde. Men så lenge du kan vise en effekt på forsinket tilbakefall, så blir behandlingen sett på som effektiv. Og det tror jeg ikke de fleste vet. Du trenger ikke bevise at du lever lenger. Ja, det jeg bare grunnleggende uenig. Det jo veldig mange ting som undersøkes i såkalte kliniske studier, som handler om, det går jo egne kliniske studier på livskvalitet, for eksempel, eller på en bivirkning man kan få av enten kreftsykdommen i seg selv, eller kreftbehandling, og også kostholdstilpasninger. Jeg skal komme tilbake til det, for eksempel en ketodiett, da. Hvis du står, som det forskes på, noe som heter kakeksi. Det kjenner du sikkert til, du jo opptatt av kroppsfunksjoner og sånt. Absolutt. Det en sånn, altså for å si det kort da, en sånn shutdown. Ikke sant? Kroppen bare går i sånn shutdown-modus egentlig, og det det ikke noe man kan gjøre noe med. Ikke sant? Man mister appetitten, immunforsvaret svikter, alt liksom går litt sånn i shutdown-modus. Det en komplikasjon som man forsker veldig mye på faktisk, så det ikke riktig at vi bare ser på sånne enkelte utfallsmål. Vi ser på veldig mange forskjellige ting når vi forsker på kreft og kreftbehandling. Men det viktigste for pasientene og pårørende også overlevelse. Og det har man jo masse randomiserte studier og annen type studier på. Og jeg vil gjerne ta et eksempel fra et litt annet felt som viser noen av de dilemmaene rundt den typen forskning. Sjeldne genetiske sykdommer, arvelige genetiske sykdommer, det enkeltvis, så det veldig få pasienter i de gruppene. De har ikke hatt noe behandlingsmuligheter omtrent i det hele tatt. Nå kommer det nye såkalte genterapier, som kan rett og slett fikse opp den genmutasjonen som gjør at de syke. De pasientgruppene så små, og effekten så god, at man kjører da, når man forsker så starter man med det som heter fase 1-studier, som liksom små grupper for å sjekke at det ikke farlig å gi en medisin. Så går man videre til fase 2, som sånn, hvilken dose skal man ha, hva det man regner med effektivt, og så kommer man opp i de store randomiserte studiene. Men hvis du ikke har nok pasienter til å gjøre en randomisert studie i en fase 3, eller det ville vært så uforsvarlig fordi den effekten så god, så kan du ikke gjøre det på den måten. Så mange av disse genterapiene har åpenbart god effekt. Altså, her det snakk om liv og død. De overlever jo. Vi vet at det virker, uten at det gjort en randomisert studie, og det virker så bra at legemiddelmyndighetene godkjenner det basert på sånne fase 2-studier, fordi det uansvarlig å ikke tilby det til pasientene. Så det veldig sånn, vi kan ikke behandle dette som én størrelse. Ikke sant? Det ikke alltid sånn at sånn foregår kunnskapsutviklingen. Vi må bruke den beste kunnskapen som der og da, og gjøre det kvalitetssikkerhet. Og det jeg enig i, men det forandrer ikke det faktum at du kan, hvis du skal ta et legemiddel til markedet i dag, så trenger du ikke bevise at pasientene lever. Du kan sitte og si at hvis det skjer som en bieffekt, eller at de tilfeldigvis får bedre livskvalitet samtidig, det fint, men det ikke kriteriet for å i det hele tatt kunne få for å få en legemiddel eller en cellegift godkjent for eksempel. Da. Og jeg beit meg å merke for eksempel på Brystkreftforeningen sine sider, og det jo en viktig Kreftforeningen sine sider under brystkreft på de studiene som lagt til grunn, og brystkreft det jo 23% av damer som får, så det jo relevant. Der har dere lagt ved 3 studier for eksempel, hvor overskriften at sånn øker cellegift overlevelsen. Men i den første studien dere henviser til fra Fischer, der sjekker de ikke engang overlevelsen, det ikke en del av studien engang. Og i den andre studien fra Bonadonna, der sjekker de det heller ikke.
Er det ikke da litt misvisende å ha en egen side på Kreftforeningen sine sider som skal være til opplysning for pasientene om forlengelse av livet deres, når 2 av 3 studier ikke engang kikker på det som et endepunkt? Altså, nå har jeg sendt deg noen studier på brystkreft som jeg har tatt utgangspunkt i her. Ja, det er den 3. Ja, ok. Jeg har ikke den listen. Som sagt, jeg har ikke hatt tid til å sette meg og se på alle listene som er sendt frem og tilbake. Jeg har tatt utgangspunkt i noen samlestudier, fordi det er ofte nyttig, fordi det ser på en sånn overordnet den samler jo ulike studier, ikke sant? Og ser på de totalt sett, såkalte metastudier. Da. Så disse her er jo, nå har jeg sendt en som var på sånn, når de hadde sett på 10-15 års utfallsmål på gruppa, og så er det en til som har vært i sirkulasjon, som er da en oppdatert versjon, hvor de har sett på da 123 studier og 100 000 brystkreftpasienter. Og det de ser, altså den første av de 2 da, der sammenligner de faktisk cellegift med ingen behandling. 60 studier? Ja, de sammenligner cellegift med ingen behandling. Og så sammenligner de da enkeltbehandling eller kombinasjonsbehandling. Så ser de på forskjellen på det. På den enkeltbehandlingen så de at det var en reduksjon i tilbakefall, men ingen effekt på dødeligheten. Så der er vi enige. Okay. Kombinasjonsbehandlingen, så var tilbakefallsraten lavere, og dødeligheten var redusert til da 0,83, altså sånn relative risk, som da betyr du har ca. 17% reduksjon i dødeligheten i de. Det er jo økt overlevelse. Det jeg kanskje lurer på, bare sånn før vi liksom kaster tall frem og tilbake her, fordi det jeg lurer på, jeg har grublet litt på det her, om vi leser dette ganske ulikt, den samme forskningen, og det kanskje er noe av grunnen til at vi liksom ikke liksom helt klarer å snakke ordentlig om det. Ja. Og det tenker jeg er kjempeviktig å adressere. Jeg tenker vi kan jo kanskje begynne med å si hva er forskjellen på absolutt risiko og relativ risiko, og hva er det som er det viktigste å vite for pasienten i forhold til hvordan de vurderer effekt, eller skal det kan jeg si litt om hva pasientene legger vekt på. For det har vi masse erfaring med. Ja, skal jeg ta det etterpå, så kan vi se. Du kan eventuelt si litt om risiko først, og så kan jeg eventuelt supplere med hva pasientene legger vekt på når de er opptatt av behandling. Jeg går ut ifra at pasientene er opptatt av lever jeg lenger hvis jeg tar cellegift, og lever jeg med høyere livskvalitet. Men aller mest lever jeg lenger. Jeg tror det er det antagelsene må ta cellegift er tufta på, hvorfor man aksepterer en enorm toksisitet. Ja. At det er en forventning om at man lever lenger. Og når man gjør studier da, så setter man for eksempel, bare for å ta et teoretisk eksempel for å gjøre det enkelt, da tar du for eksempel 100 stykker i en gruppe som ikke får cellegift, men i dette tilfellet så får de ofte strålebehandling eller operasjon da, som på en måte en kontrollgruppe. Og så får du en annen gruppe som får da cellegift i tillegg. Og så følger du dem opp sånn som for eksempel er gjort i den studien her da, i 15 år, og så ser du hvor mange er det som har dødd i gruppa som fikk cellegift, og hvor mange er det som har dødd i gruppa som ikke fikk cellegift. Og så ser de det i forhold til hverandre. Men her er det noe jeg liker å kalle å sminke tallet. Jeg synes ikke det er noe annet bedre ord for å si det. Og det er når det kommer til det som heter relativ risiko versus absolutt risiko. Og relativ risiko, for å forklare det, synes jeg det er greit å bruke et eksempel med for eksempel skulking på skolen. Så la oss si du har 2 klasser, og den ene klassen der er det 0,5% som skulker, mens i den andre klassen så er det 1% som skulker. Så det vil si at i begge klassene så er det nesten fullt oppmøte. 99% møter opp i den ene klassen, og 99,5% møter opp i den andre. Men 0,5% i forhold til, altså relativt i forhold til 1%, det er jo 50% mindre det. Og det er de tallene der, de relative tallene, så selv om egentlig ingen skulker, så fokuserer man på de små tallene av de berørte, og så pumper man, altså er det det man fremhever i teksten. Men det er ikke nødvendigvis det som er viktig for pasienten. De lurer på, hvis du behandler 100 stykker i den ene gruppa, hva er sannsynligheten for at jeg kommer til å leve nå om 15 år kontra de som ikke får det? Og da er effekten i den studien du har lagt ved, Sigrid, når vi ser på for eksempel postmenopausale kvinner, som da er de man har i screeningprogrammet. Kan du si hva slags type pasienter er det? Postmenopausale kvinner, det er da kvinner etter overgangsalder, som har kommet i overgangsalder, så de mellom 50 og 69 år, som man da screener. Og effekten over et 15-års spenn da, på total dødelighet, den er 2,1%. Så det vil si at 98 stykker får bieffekten, og 2 stykker får effekten da, ut av 100. Men hvis man i tillegg tar høyde for hvem som er østrogenreseptorpositive, og dette her står jo da ikke i originalartikkelen på 30 sider, dette står i appendikset, som er et tilleggsskriv på over 300 sider som hørte til artikkelen.
Det er jo der de da har gjemt overlevelsesdataene. Jeg sier gjemt, for dette er jo sinnssykt godt begravd. Der finner man da at hvis du har østrogenreseptor-positiv svulst, og er en kvinne i overgangsalderen, da er effekten ingenting. Egentlig så peker jo du på noe av det som er et kjernepoeng for meg her. Brystkreft er for det første ikke én ting. Her finnes det veldig mange forskjellige subgrupper. Hvorvidt du har effekt eller ikke, har veldig mye å si. Dette her er et øyeblikksbilde, den studien. Ikke sant? På det tidspunktet, hva er kombinasjonsbehandlingen på det tidspunktet? Eller de hadde testet enkeltbehandling versus kombinasjonsbehandling, og det skal jeg komme tilbake til igjen i forhold til kreftbiologi. Fordi kreftceller, ofte så holder det ikke å angripe dem med én ting. Du må liksom på med flere ting, så det er jo grunnen til at det i det hele tatt blir kombinasjonsbehandlinger ut av dette. Men det er, for det første, denne gruppa som hadde størst overlevelsesgevinst, som er unge, som var de yngre kvinnene, det er rundt 800 kvinner hvert år som er under 50 år, som får brystkreft. Det betyr masse at de har effekt av denne behandlingen. Og så jobber vi jo med å få bedre behandlinger. Og så har vi jo en oppfølgingsstudie, den andre jeg nevnte, hvor man da har lagt på en annen type behandling som heter taxol eller taxaner, da, som for øvrig ikke har noen ting med sennepsgass å gjøre, som er fra planter. Og dette er en interessant bakhistorie, for man fant da denne typen cellegift i stillehavsbarlind, som er en sånn, et tre egentlig, som vokser i Stillehavet på noen øyer. Man trengte da 60 trær for å ha nok til å behandle én pasient, da dette ble oppdaget for flere tiår siden. Så det ble rett og slett et bærekraftsproblem. Man holdt på å utrydde det treet for å få tak i den kreftbehandlingen. Det slipper vi heldigvis, for vi kan lage det biokjemisk i stedet. Men taxaner har jo også gjort masse for brystkreftpasientene, og i den siste studien der, så er alder ikke en faktor. Der har man en overlevelsesgevinst på begge to. Og hva kreftpasientene mener, dette har jo flere av dem også faktisk vært ute i media selv og lagt vekt på. Mange av dem legger jo veldig stor vekt på også forlenget levetid. Altså mange av dem, vi vet jo at mange av dem ikke ville levd i dag hvis det ikke hadde vært for at de fikk den cellegiften. Ja, det er mitt poeng, da vet vi det. Og siden du hoppet rett over på taxaner, da, her har de jo i studien sett på både den tidligere behandlingen med, som de forkortet bare CMF, men da bruker de jo antracykliner da. Og mener du da, siden du hoppet rett over fra postmenopausale kvinner, er det virkelig sånn, den studien det er den største studien som eksisterer på feltet. Jeg vet ikke om noen annen metaanalyse som har flere pasienter, lengre oppfølging på noen måte, randomiserte, kontrollerte studier, og det er du som har sendt studien. De viser en overlevelsesgevinst som er overall 2,1% for de som da er de som hovedsakelig får kreft. Tar du høyde for østrogenreseptor positiv status, som er 80% av pasientene i den gruppa, så er den ingenting. Står det ikke det i studien? De sier en redusert, altså en relativ risk på 0,86 på tvers av alle disse, og dette gjelder ikke over 70 år. Jeg skal legge til en ting her, fordi de som er over 70, de er ofte ikke med i studier, og det er det litt ulike årsaker til. Dette er gamle mennesker, ikke sant? Det var derfor jeg sa 50-69, de som er da postmenopausale kvinner som går inn i screeningprogrammet. Ja, men screeningen, det vi ser fra screeningen, og igjen, dette er ikke mitt fagfelt, det tallene viser, når de sammenligner innad i screening, er at det er 3 ganger så stor sannsynlighet for at du ender opp med langtkommen brystkreft hvis du takker nei til den invitasjonen, enn hvis du takker ja. Jeg snakker ikke om effekten av screening, jeg snakker om at det er jo en grunn til at vi screener de mellom 50 og 69, fordi det er der konsentrasjonen av kreftpasienter er. Men disse kreftpasientene, ikke sant? Dette er litt viktig for meg å si nå, fordi dette som vi diskuterer her nå, det er en bitteliten bit av kreftbehandlingsfeltet, og det er litt viktig å få fram her nå. Veldig mange av de som har brystkreft vil få en helt annen type behandling enn det vi sitter og diskuterer her nå. For eksempel så er det jo mange av de som har såkalte HER2-positive svulster, hvor de har en mutasjon i reseptoren sin, HER2-reseptoren, som gjør at det påvirker hvor aggressiv den kreften er. Men det gir også et svagt angrepspunkt for den kreften. Vi kan bruke medisiner som er direkte rettet mot det HER2-molekylet, som har vesentlig forbedret utsiktene til de kvinnene. Og hva mener du med forbedret utsikter?
Hva er det du Nå legger? har jeg ikke tallene foran meg Nei, her, men det er litt viktig, fordi at nå, det er dere som men har dette gått... er jo ikke kontroversielle ting jeg sier. Jo, det er akkurat det jeg setter fingeren på. Det er Ok. dere som har fått gått ut i media, det er dere som har sendt over studier. Ja. Dette er studien du har sendt over, det er det største på feltet. Når jeg nøstet opp i de to første... Vi leser den forskningen ulikt, for å si det sånn. Ja, men jeg har nemlig printet det ut til deg her, med å tusja det ut for at du skal kunne se det. Men det var du som hoppet vekk fra de to studiene med brystkreft først, og sa at du ville fokusere på den større analysen. Dette er den større analysen som viser den effekten, og at da kan vi ikke bare hoppe over til de med Herceptin og si at vi vet at de har gode Jo, men det effekter. kommer i tillegg. Jo da. Men er det ikke poeng å holde seg til cellegiften i og med at det har vært en stor Nei, fordi samtale? og dette For det er her- det Kreftforeningen har fokusert på. Ja, nå har vi snakket en del om cellegift, og jeg er helt happy med å diskutere det. Men premisset her, det som ble sagt, var at det har ikke skjedd noen ting innen kreftbehandling på 70 år, fordi man fant cellegift, og så stoppet man der. Og det er helt feil. Og der er jeg grunnleggende uenig. Og dette er mye større diskusjon enn akkurat disse studiene. Så ikke sant, her kommer vi litt ulikt inn i denne diskusjonen. Og jeg kommer ikke til å la meg begrense ned til bare diskutere akkurat disse studiene. Det er veldig mye å si om kreftbehandling på veldig mange plan. Og jeg lurer på om vi kanskje snart også skal dit at vi snakker litt om årsaker til kreft. Jo, men for det er premisset for dine argumenter også om at cellegift ikke virker. Uavhengig av hva de underliggende mekanismene er, som for så vidt er interessant, jeg er enig i det, men det tar ikke bort det faktiske datagrunnlaget. De medisinene som eksisterer i dag, de er tuftet på at vi forstår teorien bak kreft, og de er laget basert på det. Hvorfor klarer de ikke produsere bedre resultater da, hvis de ikke har forstått teorien? Det er jo veldig rart for at det ikke er undergrupper her som har bedre effekt enn andre. Mange av disse studiene ser jo på sånne svære grupper. Det som er et hovedfokusområde nå, er å prøve å finne såkalte prognostiske biomarkører, for å segmentere disse gruppene enda mer. For vi vet at noen har veldig god effekt, andre har dårligere effekt. Dette blir jo en samling i en graf, ikke sant? Og det er forskjellige grunner til at man har ulik effekt på dette, og noe av det handler jo også om andre forhold, ikke sant? Om pasienten er skrøpelig, ikke sant? Dette er ting som man ikke kan finne i en graf. Det skjønner jeg, men dette er ting de har sett på. Altså, har du lest appendikset på over 3? Nei, det har jeg ikke rukket. Jeg har vært opptatt med pandemiens opphav. Da er det to ting jeg lurer på. Hvorfor går dere så hardt ut i media mot meg og diskrediterer det jeg sier, når dere ikke engang har lest det som ligger bak, når overlevelsesdataene er utelatt fullstendig fra hovedartikkelen? De skriver om det og legger det i et appendix. Hvorfor går dere ikke i appendix og leser det? Det er dine studier, det er dere som har fått lagt det på bordet. Vi opererer nok litt ulikt, jeg og du. Jeg har i utgangspunktet veldig høy tillit til den samlede kunnskapen og kompetansen som finnes på kreftmiljøet, på kreftfeltet. Der tror jeg vi skiller oss. Det høres i hvert fall sånn ut at den tillitsbiten er litt ulik mellom oss. Jeg har tillit til at den kunnskapen som produseres, ikke alt sammen. Jeg var jo her bare for en uke siden og snakket om hvordan det nå blant annet er oppdaget at Alzheimer-feltet er preget av forskningsfusk, rett og slett forskningsfusk, som utfordrer noen av de sentrale tesene. Ikke sant? Helt reelt. Men vitenskapen har en tendens til å korrigere seg over tid, og selv om det da er noen studier som enten er utført dårlig, som kanskje er noe enkelte som ikke gjør det skikkelig sånn som de skal, vi har eksempler på det også, så vil det korrigere seg. Og den totale kunnskapsmengden på dette feltet er jo helt enorm. Og jeg kan jo også si da, ikke sant, en del av de studiene du viser til på din kildeliste, handler om bruk av cellegift i palliativ fase. Som du bruker for å argumentere for at det ikke virker. Det var 1 av 140 studier, den ene var fra Prigersen, hvor jeg da lavet den som et argument på at selv i den palliative settinga... Hva er palliativ? Det er smertelindring i livets siste fase. Livets siste fase. Og hvis du har lest studien, så står det spesifikt der at der fokuserer de på at det er overbehandling i livets siste fase, og at det eneste de oppnådde med cellegift var at de ikke forlenget livet, men de endte opp med mye høyere risiko for å dø et sted de ikke hadde lyst til å dø, og det var hovedsakelig de som følte seg best, som fikk verst effekt av det. Det er det de viste med den studien. Så poenget mitt står seg at du forlenger ikke livet med cellegift. Jeg tror det er det veldig mange tror de gjør, og det synes jeg at pasientene burde få vite når det er så høy toksisitet. Men disse pasientene, ikke sant, de har jo veldig langtkommen kreft. Grunnen til at og det som er et interessant tema, er jo, ikke sant, det kan man jo nesten kalle en form for overbehandling, ikke sant, når man gir dem cellegift i den fasen. Vi vet at ikke de kommer til å bli friske. Dette handler jo om mennesker. Dette handler om mennesker som ber om cellegift fordi de vil prøve til siste slutt. Det er ikke en enkel avgjørelse for en lege å ta, ikke sant? Men du kan ikke nekte dem den behandlingen. Men du kan heller ikke bruke det som noe som helst grunnlag for å avvise cellegift. Men det gjør jeg ikke. Jeg sier bare at studiene viser at det å gi cellegift i den
den ene studien viser ikke at du forlenger livet. Spørsmålet da, skal man gjøre det? Det andre her som du har fått sendt over, og dere har fått lagt på deres sider, det viser, som igjen da, de 2 av 3 studier dere laver ved brystkreft, de sjekker ikke engang overlevelsen. Den siste, den har vi jo nå snakket om, der det en effekt overall på 2,1% for hovedsakelig de som får brystkreft. Har du høyde for østrogenreseptor positiv svulst, så overlevelsesgevinsten 0. I tillegg gjorde dere det samme på prostatakreft. Der la dere også ved en studie som ikke engang sjekka cellegift versus ikke cellegift, og på den ene studien hvor det faktisk vistes en liten effekt for de som hadde over 4 spredninger, og det måtte være ute for ryggsøylen. Alle andre enn de hadde ingen overlevelseseffekt. Og i tillegg så gjorde dere det samme på tarmkreft. Det så mange studier dere har lagt ved på deres side som en evidensbasert liksom, tilbakemelding på at jeg kommer med feilinformasjon. Og det det jeg lurer på da. Hvis dette her ikke stemmer, hvorfor legger dere det på en side mot mitt navn hvis dette tilbakeviser mine påstander? For det gjør det jo da hovedsakelig ikke. Jeg tar utgangspunkt i mitt anliggende her i dag å vise at påstanden det har ikke skjedd noen ting på kreftfeltet på 70 år. Man falt cellegift, og det virker ikke, og der har det stoppet. Skjedd noe med hva? Med kreftbehandling. Jo, men jeg vet at det utviklet seg en ny behandling. Mitt det var ikke det som ble sagt. Gjør det noe for overlevelsen? Det mitt ankepunkt. Det veldig mange flere kreftpasienter som overlever nå enn for 70 år siden. Vi enige om det? Baserer du det på 5 års relativ overlevelse? Men vi ser jo ikke bare på cellegift. Nå vi inne i kjernen av saken. Bra. Kreftpasienter overlever. Det veldig mange flere som overlever i dag enn for 70 år siden. Og du har isolert det ned til cellegift, men det jo ikke riktig i det hele tatt. Vi har mange grunner til at veldig mange flere overlever det i dag. Det i hovedsak de som ikke har langtkommen kreft, altså kreft med spredning. Men vi begynner å få ganske mange spennende muligheter også for de med spredning, og det vil jeg snakke litt om. Og så vil jeg også etter hvert inn i det med kreftbiologien, fordi det fundamentet i hvorfor vi argumenterer ulikt. Ikke sant? Jo, men uansett... Ja, men du har isolert det ned til en liten bit av kreftfeltet. Cellegift en ganske stor bit av kreftfeltet, og det jeg sier... Og kombinasjonsbehandling der gir... Det jeg sier, det at den relative overlevelsen som du åpenbart sikter til, den 5 års relative overlevelsen, den kan vi gjerne snakke litt om hva det betyr, for det tror jeg ikke folk vet hva betyr. Hvor mye bare flytting og diagnostisering av pasienter kan påvirke den statistiske overlevelsen, uten å påvirke den reelle overlevelsen. Det jeg sier at hvis noen får kreft, sånn som for eksempel brystkreft, eller mange av de andre studiene dere har lagt ved, forskjellen deres på om de kommer til å leve lenger eller ikke, det ikke en dødsdom. De kan oppleve mer eller mindre nøyaktig den samme skjebnen med eller uten cellegift som de da ville gjort hvis de ikke tok det. Jeg tror ikke noen har et hint om at det en gang tilfellet. Og studier viktig, tall viktig, så uavhengig av hva på en måte det mekanismene bak her. Studiene viser det de gjør, og her det største på feltet. Det 195 randomiserte kontrollerte studier, 60 av de på cellegift versus ikke cellegift. De viser det de gjør, og det jo derfor jeg på en måte sitter her, fordi at i stedet for å snu meg blindt til da onkologifeltet og si at jeg bare stoler på dere, hvorfor kan dere ikke da vise meg hvor i disse studiene det står, og når du ikke engang har lest appendikset hvor alle overlevelsesdataene står, så blir jeg jo litt sånn, hvordan kan du da uttale deg om noe du ikke engang har kikket på, og bare si at jeg stoler på feltet, når argumentet mitt at de har sovet bak rattet når det kommer til å kikke i det? Jeg tror vi må bare ta Kan du svare på det spørsmålet som må komme der da? Mitt ekspertisefelt kreftbiologi generelt. Jeg har akkurat sittet fordypet ned i ukesvis, over et år, i en sak som handler om pandemiens opphav. Nå kommer jeg hit i dag for å ta denne diskusjonen med deg, selv om jeg har omtrent 0 tid til å forberede meg. Jeg har nesten ikke brukt noe tid på det i det hele tatt, fordi at jeg har både tillit til min egen grunnleggende fagkunnskap, som jeg kommer til å bruke for å argumentere mer generelt, Absolutt. Og jeg har tillit til den kunnskapen som produsert på kreftfeltet generelt. Og det altså, når du sammenligner noen av disse gruppene i disse brystkreftstudiene for eksempel, så ser du antallet som lever etter 5-8 år flere i de som har fått da tillegg på taxaner for eksempel, enn de som ikke gjør det. Det et faktum. Ja, hvorfor har du ikke sendt det? Hvorfor ligger det ikke på sidene deres? Ja, vi leser denne forskningen åpenbart helt ulikt. Dere har fått legge... Vet du hva? Jeg kunne tatt med meg 250 studier hit, hvis ikke mer. Nå tok vi til og med i tillegg utgangspunkt i deres studier, dine studier som dere har hatt fokus på. Syns ikke du det på en eller annen måte litt grann misvisende å gå ut, for det første, en lang mediekampanje om at jeg sprer feilinformasjon, og at jeg burde ikke kunne uttale meg om det her. Ingenting som på en måte rotfestet i forskning i uttalelsene der.
Så kommer vi hit nå hvor dere får sende inn deres forskningsdata, og så viser det seg at når man da går inn på siden deres for å se at dette tilbakeviser mine påstander, det står spesifikt på Kreftforeningen sine sider at slik øker cellegift overlevelsen, og så legger dere ved de fleste av studiene som ikke engang sjekker om det egentlig gjør det. Synes du ikke det litt misvisende? Nei, det synes jeg ikke. Dette her handler om et veldig, veldig stort spørsmål, og dette litt viktig at lytterne også forstår. Dette handler ikke om enkeltstudier på cellegift, dette handler om hele kreftfeltet. Påstanden var, noen fant cellegift for drøyt 70 år siden, og så stoppet det, og så har det ikke skjedd noe, hverken innen forskning eller kreftbehandling. Det har jeg allerede gitt flere eksempler på. Jeg kan gi noen flere. Genetikken da, det jo presisjonsmedisin, som vi kaller det på fagspråket, hvor man da gjør en genetisk analyse av en kreftsvulst, finner ut hva det som gjør at den faktisk ble kreft i utgangspunktet, men som også en akilleshæl for den kreften. Vi har stadig flere såkalte målrettede medisiner, som retter seg da spesifikt mot den kreften, som da kan, i de aller beste tilfellene så blir disse folka helt kreftfrie, og det også folk med spredning. Vi i et paradigmeskifte vi nå, innenfor kreftbehandlingen, og innenfor brystkreft jo et godt eksempel på at vi flytter oss vekk fra cellegift og over på andre typer behandling. Jo, men du sa jeg enig med deg. Fint hvis det skjer. Poenget mitt bare at det du sier at vi vet at disse blir kreftfrie. Det exactly my point, som de har gjort i den studien som vi akkurat snakket om på brystkreft eller andre. De fokuserer på forsinkelsen av tilbakefall, og ikke på total overlevelse. Ok, et eksempel da. Og bare for sikkerhets skyld, nå kom det ut en studie i går, og når du sier at ikke du har lest disse tingene her, det forventer jeg har jo lest de studiene. Jeg har ikke lest alle appendiksene. Jeg har lest studien. Det veldig viktig, for det var på 300 sider, og det var der det sto om overlevelse som var mitt argument. Og for min del, jeg skjønner at du har hatt mye å gjøre med bok og sånn. Vi andre har også sinnssykt mye å gjøre, og jeg forventer egentlig at dette noe som dere har nesten på send inn i e-posten deres fra PubMed til enhver tid. Sånn som her forrige dagen nå, så kom det ut en oversiktsartikkel på nesten 800 randomiserte kontrollerte studier, som da tydelig understreker at det veldig langt mellom hvordan du får godkjent, eller hva på en måte man bruker som endepunkter for å få godkjent en kreftmedisin, og hva det faktisk gjør på overlevelse. Og skal jeg være helt spesifikk, så viste det seg faktisk at 96% av studiene, de kan ikke vise til en gevinst på både overlevelse og livskvalitet, så de aller fleste feiler miserably. Og den kan du gjerne få, den studien her, for den understreker det. La meg få den, skal jeg titte på den, så kan vi eventuelt ta en oppfølging på denne episoden. Ja. Men igjen, jeg vil inn i litt sånn premisse for det som debatten her, og det hva kreft? Det jo egentlig, det brukte dere også ganske mye tid på i deres episode. Men dere brukte ikke så mye tid på de avisene. Nei, jeg bruker tid på det nå. Hvis jeg forstår riktig, så det jo at kreftbehandlingen blitt veldig mye bedre. Det skjer nye ting der hele tiden. Det går stadig frem med ny teknologi og nye funn og nye typer måter å behandle det på. Men jeg hører jo at Anders sier jo her at ja, det fint at kreftbehandlingen forbedres stadig, men han påpeker jo her at det noe med da i cellegift i miksen her som fungerer. Altså det vel på en måte, det jo der liksom stridens kjerne her. Altså, ja, men det fungerer ulikt på ulike pasientgrupper. Det jo kjernepoenget mitt. Og hvor de studiene? Jo, testikkelkreft var jo et eksempel som du ikke nevnte. Det var jo bare 1%. Det 200 gutter det. Ja, under 50 år hvert år. Det betyr jo masse. Ja, men det var vi jo enige om. Men kan vi ikke ta dette med... Nei, det var ikke enighet om det i utgangspunktet. Kan vi ikke ta dette med 5 års overlevelse også, bare så folk skjønner hva det For den statistikken der, igjen, jeg kaller det sminka, jeg synes ikke det gjort noe på noe annen måte. Vi grunnleggende uenige i hvordan vi forstår forskning, og hvordan vi forstår hele feltet. Men da kan vi ta... Da kan vi se hvor vi enige nå på statistikk. 5 års overlevelse, siden det det dere rapporterer som overlevelse. La oss se da kan lytterne nå få høre hva vi eventuelt enige om, hva vi eventuelt uenige om. Ok, kan jeg bruke et eksempel som jeg kjenner meget godt? Gjerne. Det noe som heter celleterapi. Det noe du kjenner til? Som ikke forveksles med cellegift. Celleterapi en type, det egentlig en levende medisin hvor du tar immuncellene til pasienter, installerer et nytt gen som gir dem på en måte en sånn søkemekanisme for veldig spesifikke type kreft. Det noe av det nyeste vi har innen kreftbehandling. Og her snakker vi om pasientgrupper som har hatt egentlig null prognose, altså håp. Og i første omgang så det blod- og lymfekreft også her, og det det en grunn til, fordi det en litt annen type kreft. Blod- og lymfekreft så jo ofte disse kreftcellene, de flyter rundt i blodet, de lettere tilgjengelige. En sånn, det vi kaller en solid svulst, det en mye mer kompleks materie, for å si det sånn. Så det helt naturlig at vi starter med blod- og lymfekreft. Her har man da på for eksempel leukemi
og lymfom. Den andelen av pasientene som ikke kan hjelpes med de standardbehandlingene, som inkluderer cellegift og så videre, 2/3 av de blir kreftfrie og har vært det. Dette er jo relativt nytt, da, men de vi har lengst data på, det er jo nå 13-14 år. De er helt kreftfrie. Disse ville jo hatt under 6 måneder prognose. Og det å si at ikke kreftbehandling virker når vi har det jo. Disse pasientene er jo der. Jeg er jo helt enig med deg. Vi åpnet jo med det. Jeg sa for blod- og lymfekreft og testikkelkreft som ikke var nevnt i episoden. Men dette begynner å bli en behandling som også begynner å virke på solide tumorer. Men hvordan vet vi da at, som sagt, vi har brukt cellegift tidligere som en suksesshistorie på testikkelkreft og på lymfom og på leukemi. Og hvordan kan vi da si at hvis det funker så bra der, hvorfor funker det ikke på de andre? Fordi kreft er veldig komplisert, og nå gir du meg et perfekt springbrett inn til der hvor vi forstår kreft helt ulikt. Ja, men det gir meg jo også en sånn der, med tanke på den andre studien du sendte som ikke lå på Kreftforeningen sine sider, et eksempel på hvordan denne triumfen da, for de som hører på, det er jo at med testikkelkreft så bruker de jo da denne kjernekomponenten cisplatin, den bruker de tilfeldigvis også når de behandler livmorhalskreft. Men den studien du sendte, hvor de da de skriver 8 randomiserte kontrollerte studier i innledning her, men de endte bare opp med å inkludere 15, men det var bare 13 av de fokuserte spesielt analysene sine på. Og der er det 11 av 13 studier viser ingen effekt, og 5 av de viser at det faktisk er en forverring, men fordi at 2 av studiene trakk litt tyngre, så viste de en overall effekt på 6%, og det er da, de bruker den samme cellegifta som de gjør i testikkelkreft. Hvorfor er det? Hvordan kan du da på en måte bruke testikkelkreft som en sånn, dette er en seier der, vi kan ikke da dra det over til noe annet, hvor det her er et eksempel på at det funker så utrolig dårlig. Men dette er jo litt av poenget også, ikke sant? Testikkelkreft er jo egentlig litt sånn odd one out, der er vi enige, ikke sant? Og det er også en litt annen type kreft da, for å si det sånn, i testiklene. På bryst, på livmorhals, på mange av disse andre, så er det mye mer variert, ikke sant? Og noen har kjempegod effekt, andre har ingen effekt. Og her skiller jo vi oss, fordi det jeg oppfatter litt er at man leter etter en sånn slags silver bullet, ikke sant? Noe som virker for alle, og som virker overalt. Og hvis ikke jeg misforstår, du får korrigere meg hvis jeg tar feil da, men så, din hypotese er rotet i at den metabolske teori, hvor ødelagte mitokondrier er et fellestrekk som man egentlig kan bruke som utgangspunkt for alle typer kreft. Stemmer det? Det tenker jeg er en kjernekarakteristikk, ja. For det er en litt sånn interessant diskusjon som jeg tror egentlig lytterne vil sette litt pris på at vi tar. For her er det noen ting som vi kan ikke enes om i et stort, men hvor jeg synes du har mange interessante poenger, og hvor jeg egentlig vil starte med i den diskusjonen med å gi deg et kompliment. Fordi jeg synes du evner å ordlegge deg om veldig komplisert biologi på en veldig forståelig måte når det gjelder energiproduksjon og sånn i celler. Jeg koste meg faktisk med den delen av episoden. Jo, takk. Ja. Men dette kommer jo egentlig til kjernepoenget mitt også. Metabolisme er et av de såkalte hallmarks of cancer. Norsk kreftens kjennetegn, eller noe i den retning. Det er en komponent i noe av det som gjør at kreftceller oppfører seg annerledes. Og det er helt riktig som du sier, og dette ble jo oppdaget for ca. 100 år siden, at kreftceller konsumerer sukker på en annen måte enn vanlige celler. Den såkalte Warburg-effekten, det er det sikkert mange som har hørt i din episode. Det som er der vi skiller lag da, det er i den neste delen av den forståelsen. Og hva den Warburg-effekten betyr for kreft. Den er helt reell. Det skolemedisinen da, eller kreftforskningen sier om det, er at det handler ikke om mitokondriene, det handler om at kreftcellene trenger å switche metabolismen sin, fordi den trenger å lage veldig mye biomasse. Altså den skal jo lage nye kreftceller. Det er jo det kreft er. Det skal dele seg og produsere mange flere nye celler. Da trenger du masse proteiner, nukleinsyrer, alt mulig rart som utgjør celler. Og for å få det til, så setter den på den metabolismen for å skru opp produksjonen av det. Så vi er enige i utgangspunktet om at det er et fenomen. Det vi er uenige om det på en måte er den kjerneårsaken. Det er veldig mange kreftceller som har funksjonelle mitokondrier, som allikevel gjør denne metabolske switchen. Det er et faktum.
Og nå hopper jeg spredt litt her, men det så innmari mye interessant på dette fagområdet. Men kan jeg bare for å liksom opplyse lytterne her, sånn jeg har forstått det, med at du sendte den artikkelen fra, var det han, som heter Hallmarks of Cancer. Det heter Hallmarks of Cancer. Det en av de mest siterte artiklene uansett fagfelt, tror jeg, altså nesten 100 000 siteringer, tror jeg. Og det liksom konsensus på kreft, og det jo da at det en genetisk sykdom, og hvis vi da skal plassere meg og Sigrid på spekteret, akkurat som du plasserer noen som en kjøtteter eller en veganer, så har du på en måte genteorien i den ene enden, og så har du den metabolske i den andre, hvor Kan jeg bare spørre, da med den genetiske teorien, mener man da at det en absolutt at all kreft arvelig, at det kommer fra genene? Betyr det? Sånn jeg forstår det da, kan du korrigere meg? Her jeg masse å si, fordi dette jo mitt fagfelt. Sånn jeg forstår det da, at genteorien sier at kreft det forårsaket av genmutasjoner, og desto flere det blir av de, eller det kan være få, noen ganger det tusenvis, men det det da som driver og endrer, kall det softwaren i cella, til at den deler seg ukontrollert. Jeg må bare rydde litt. For det første, genmutasjoner, det helt sentralt i kreft, men det ikke nødvendigvis arvelig. Altså, du får jo gener fra mor og far, det jo sånn vi starter, det jo liksom den softwaren du starter med. Da. Og noen ganger, noen får dessverre arvelige mutasjoner som kan gi deg en økt risiko for kreft. For eksempel av bryst- og eggstokkreft så det noen veldig kjente genmutasjoner som egentlig skrur av cellens evne til å reparere skadet DNA. De har på en måte en litt sånn dårlig utgangspunkt da, om du vil. Sånn som BRCA-viruset, var det du tenker på? Ja, det BRCA-virus. Nei, ikke viruset, et gene. BRCA-genet. Det en veldig kjent, det finnes mange flere, men det en veldig kjent sånn arvelig mutasjon. Men de aller fleste genmutasjoner som forårsaker kreft, noe du får gjennom livet. Og derfor så det jo egentlig kreft og mange andre tilstander som demens, hjerte-karsykdommer, alt dette, egentlig rotet litt i det samme, og det egentlig rotet i stoffskiftet. Fordi gjennom livet så forbruker du, ikke sant? Stoffskiftet egentlig bare alt som skjer, alle disse biologiske reaksjonene som skjer i kroppen gjennom livet. Det sliter på cellene og fører til skade både på gener og mitokondrier. Og mitokondrier, altså dysfunksjonelle mitokondrier, det vi kaller hallmark of aging. Den artikkelen burde du se på, fordi her det litt overlapp. Fordi at hallmarks of aging, altså der det mange ting som skjer som gjør at cellene totalt sett begynner å virke dårligere over tid, da. Og som gjør at du blir gammel. Det det som egentlig skaper aldring, og som disponerer deg for mange tilstander. Og det kan vi snakke om kosthold, for det kjempeinteressant. Det her kommer vi inn på sånn litt den faste teorien og sånn, ikke sant? Som egentlig utrolig interessant. Jeg kan si masse om det. Absolutt, jeg bare får fullføre det for lytterne. Jeg tror forskjellen der hvor meg og Sigrid stiller oss, det at hun sier at i genteorien, da det en endring i, altså softwaren endrer seg, så de går fra å ville bruke mer, de begynner å bruke mer glykolyse, nettopp fordi at de har lyst til å få mer seg vokse, sant? Det en softwareendring på bakgrunn av genmutasjoner. Ja, men det mange ting som skjer, og det ikke bare det. Hvis du ser på Hallmarks of Cancer, som denne liksom absolutt, men det, bare for å illustrere hovedforskjellen, det at den metabolske teorien, den sier ikke at den viser at det en switch der, men den sier at fordi mitokondriene defekte, og da hovedsakelig det som heter elektrontransportkjeden, så kreftcella tvunget til å bare nære seg spesielt, eller fermentere da uten oksygen. Mens sånn jeg forstår den genetiske teorien, den sier ikke at du på en måte det ikke en konsekvens av det, fordi den tvunget til det. Den velger å programmere seg om til å faktisk bruke sukker. Ja, kort fortalt så det riktig. At det ikke sant, det høna og egget-problematikken her litt. Da, ikke sant? Hva årsaken til at det skjer? Så her skiller vi jo lag. Men det vi enige om, og som jeg tror vi skal diskutere litt om litt, det jo muligheten for nettopp å bruke kostholdstilpasninger innenfor kreftfeltet. Men før vi kommer dit, da, fordi jeg ikke helt ferdig med denne genetikken, for det ikke. For det første så det jo da ikke arvelig versus ikke arvelig. Det heller ikke arv eller miljø. Altså, den arv- og miljødebatten har jo rullet og gått i mange, mange år. Konsensus der jo at det ikke enten eller. Du har en blanding, ikke sant? Fordi miljøet også virker på genene. Epigenetikk jo en helt sånn, det det sikkert mange som har hørt ordet i hvert fall, epigenetikk. Det hvordan gener skrus av og på i respons til miljøet. Det også kjempeviktig innenfor kreft. Det en såkalt hallmark of cancer, og egentlig en hallmark of aging også, fordi du har en sånn epigenetisk klokke som gjør at innstillingen, da, voluminnstillingen på genene forandrer seg gjennom et liv, og som kan gjøre at cellene begynner å oppføre seg rart. Og det kan gi deg kreft, eller det kan skape annen type uhelse.
Og det jo for eksempel da fra røyking. Ikke sant? Det et eksempel, hvor vi vet at du får sånne epigenetiske endringer, det vi kaller metylering av genene, som skrur voluminnstillingen på genene helt feil, og så begynner de å oppføre seg rart. Men det som også hallmark of cancer, jo også andre ting, og det en sånn, det vi kaller emerging hallmark, som vi tror viktig, men som ikke har kommet liksom helt opp på den kjernelista enda, for dette utvikler seg jo hele tiden, det mikrobiomet, altså tarmfloraen din. Den kjempeviktig for helsa di, og potensielt kreft. Og det handler også om hvordan det interagerer med immunforsvaret ditt. Og en utrolig fascinerende studie var da kreftpasienter med føflekkreft som hadde fått immunterapi. Der også det hjelper ikke for alle, men vi kan redde ganske mange. I den gruppa som ikke hadde effekt av immunterapi, de fikk noe man kaller fekaltransplantasjon. Det et kjent begrep? Det transplantasjon av tarminnholdet. En gang til. Transplantasjon, altså du får donert avføring, rett og slett, fra en frisk person til en syk. Det de gjorde var at de tok tarminnholdet fra de som hadde effekt av immunterapien, ga det til de som ikke hadde effekt, og så at de fikk en økning i respons hos de da som ikke hadde effekt i utgangspunktet, som viser hvor sentral også mikrofloraen for ulike deler av helsa. Og disse hallmarks of cancer, det viser jo hvor kompleks kreftbiologi og sånn kort fortalt så kan du si at en kreftcelle egentlig en sånn konsekvensen av 4 milliarder år med evolusjon. De dødsgode på å tilpasse seg endrede omgivelser, ikke sant? Fordi de får et enormt press. De skal jo da plutselig fungere på en helt annen måte enn resten av cellene i kroppen. Vanligvis så skal de jo bare, altså når du voksen da, så skal de jo bare slutte å dele seg, altså bortsett fra selvfølgelig blodceller og sånn, men så skal de liksom bare gjøre jobben sin. En kreftsvulst, kreftceller har helt andre, holdt på å si ambisjoner, det blir jo litt i overført betydning dette da, som ikke miljøet egentlig egnet for. Og da skjer det jo helt enormt mange endringer i celler for at det skal fungere. Og det endret energiforbruk. Den tiltrekker seg blodårer sånn at den kan både få oksygen og spre seg når de blir liksom full blown da. Det å skru på hele tiden disse her vekstsignalene som du må ha for at de skal dele seg. De skrur av en sånn respons som heter apoptose, som selvmord. Men de får jo egentlig beskjed om å ta livet sitt hvis de slutter å oppføre seg, men de skrur av den. Og hva hovedswitchen for den? Ja, det kan jo være forskjellige ting, da, men det kan blant annet være dysfunksjonelle mitokondrier, hvis det det du ute etter. Det jo en av de viktige switchene i cella. Jeg er helt enig. Så her, ikke sånn, her det ikke svart-hvitt mellom det vi mener om biologien, men det jeg mener at den delen du har fokusert på en liten del av et komplekst puslespill. Og det ikke mulig å ta en bitteliten bit og se at dette liksom hele forklaringen på kreft, og den liksom silver bullet på behandling. Men det pågår jo kliniske studier da, med ketodiett, for det det egentlig koker ned til, ikke sant? Denne metabolske teorien, at hvis du dropper sukker, går over på en ketodiett for eksempel. Og glutamin, men ja. Ja, men hvis de ikke får den næringen, så kan du på en måte hindre da, og det nesten litt sånn uavhengig av om du eller jeg har rett, når det gjelder hva som egentlig kjernen i den switchen da, ikke sant? Men det var noe dumt spørsmål fra siden, men snakker vi nå om kreftcellene og sukker som næring? Ja, altså, og her det masse interessant å si nemlig. Det egentlig som blir, altså for å markere forskjellen her da, jeg heller ikke, eller hvor vi ikke, jeg for så vidt egentlig ikke uenig av at noe av det Sigrid nå sier sant, jeg tror bare vi uenige om rekkefølgen på det, og det der den metabolske teorien skiller seg fra den genetiske. Ja. Fordi det som med den metabolske teorien, den sier at fordi du får defekte mitokondrier, så begynner du da å produsere spesielt mye av noe som heter reaktive oksygenarter. Det kan se på det som at det står og gnistrer i sikringsskapet. Da. Og det gjør det egentlig hele tiden. Men vi har jo da masse antioksidanter, som jo det som brukes til å nøytralisere det her, og det skjer hele tiden, men det en balanse. Men det som skjer når mitokondriene blir defekte, så begynner det å gnistre helt sinnssykt mye, og så kan noe ta fyr, og så kan cellene begynne å dele seg ukontrollert. Da. Og en av grunnene til det fordi at disse gnistene kan gå inn og ødelegge eller påvirke DNA og skape mutasjoner. Og som en konsekvens av at mitokondriene da defekte, eller sender du disse gnistene, ødelegger DNA, skaper mutasjoner, så kan du da få kreft. Og da mener jeg da at da jo utgangspunktet for kreftsykdommen i seg selv, da, den stammer jo fra mitokondriene, og så genmutasjonene nedstrømseffekter, det kommer på en måte sekundært.
Men begge deler kan faktisk være sant samtidig. Dette synes jeg veldig interessant. Og igjen, berømme deg for evnen til å formidle, for det helt riktig det du sier nå. Gnistre, jeg liker den metaforen. Gnistre ut sånne reaktive oksygenater. Som skader cellen, skader DNA, skader alt mulig rart. Så det grunnen til at den en såkalt hallmark of aging, fordi den forsterker egentlig en litt sånn der ond sirkel nesten, som man kommer i biologisk når man eldes, fordi og hva som kommer først, det ikke alltid så godt å si, ikke sant? Det kan være, altså nå snakker jeg ikke bare om kreft, nå snakker jeg om biologi generelt, og den liksom, syklusen som man kommer i der, det komplisert, sammensatt av mange biologiske ting som skjer samtidig, som gjør at cellene blir sånn stadig litt og litt dårligere på å gjøre jobben sin, og holde orden i eget hus da. Vi vet jo for eksempel at når en celle skal dele seg, så må den jo kopiere opp DNA-et sitt, for den må ha en ekstra kopi til den nye cellen. Der kan det bli litt kluss, ikke sant? Der kan det oppstå genmutasjoner, og dette har jeg sittet og forsket på selv, dette jo egentlig min doktorgrad. Den leste jeg, den var veldig interessant forresten. Takk. Der det jo noen ganger, når de skal liksom separere dette DNA-et fra hverandre, så kan de henge fast. Og da blir det litt sånn, nesten sånn brudd, ikke sant, på DNA-et, som gjør at det kan bli en mutasjon. Og da blir det jo en eller annen feil i den softwaren, som igjen kan skape noen ting. Og etter hvert som du kommer liksom lenger og lenger i den, så vil det nettopp som du sier da, med når du i tillegg får defekte mitokondrier, som ikke gjør jobben sin og bare henger igjen og lager liksom rot og trøbbel, så kan det forsterke hele den genmutasjonsprosessen. Så det ender opp i en sånn der voldsom, jeg holdt på å si, kollaps nesten da, av biologien totalt sett. Og der vi faktisk helt enige. Og det jo noe av grunnen til at teorien da, hvis vi ikke ser på kreft, men på liksom denne biologiske prosessen, hvis du gjennom kostholdstilpasninger nesten liksom reduserer farten på stoffskiftet ditt, da, om du vil. Altså det veldig forenklet sagt. Men du kan påvirke det til å switche egentlig cellene fra et sånt type forbruksmodus til et sånt vedlikeholdsmodus, hvor du heller liksom reparerer og fikser framfor å liksom bare kjøre på da. Og der koker det ned til kosthold. Men det jo selvfølgelig nyanser her også. Dette håper jeg jo både du og lytterne synes litt interessant å høre på da, fordi dette jo blant annet det vi kaller altså midlertidig fasting, som det ganske godt. Tidsbegrenset fasting? Ja, altså du må ha et opphold mellom måltider som gjør at du får blodsukkeret lavt nok til at du gjør den der switchen over til å forbrenne ketoner da, egentlig. Absolutt. Det ganske godt dokumentert at det kan ha helsegevinster. Også for å redusere risiko. Nå snakker vi ikke om kreftbehandling i utgangspunktet, men nå snakker vi om risiko for ikke bare kreft, men forebygging. For både kreft, demens, hjertesykdom, diabetes, hele greia. Fordi det man jo har begynt å skjønne også innen skolemedisinen, at i stedet for å tenke på disse sykdommene som sånn enkeltvise ting, så har de faktisk en sånn biologisk felles base som koker ned til energiforbruk og stoffskifte. Så der tror jeg vi ganske enige. Høres ut som vi ganske enige der, og der vi kanskje skilles da, for det på en måte som du, forsket så interessant på i doktorgraden din, hvor, som hun sa med cellesyklusen, du har et startsted hvor du på en måte begynner med råmaterialene, skal det gjennom cellesyklusen, og så skal det ende på slutten og dele seg da. Og på veien der så det mange kontrollpunkter, det mange liksom proteiner og molekyler som skal være med og regulere at, her var det noe som ikke stemte, her kan vi ikke gå videre, det liksom mange kontroll- og sjekkpunkter underveis. Akkurat som du har alarm i et hus du går inn, og så har du brannalarm, og du har innbruddsalarm og alt mulig. Og det jo selvfølgelig, hvis du har mye energi, så har du råd til å investere i sånt utstyr da. Men utifra den metabolske teorien, sånn jeg forstår det da, så det at fordi at cella ikke programmerer seg om, altså hovedsakelig til å bruke sukker, men den tvunget til det. Den på en måte desperat etter sukker, det en nødvendighet fordi mitokondriene defekte, som det en veldig ineffektiv prosess. Så nå lager den jo veldig lite energi, så den har ikke råd til å opprettholde alle disse sikkerhetssystemene og kontrollpunktene. Og hver eneste del av cellesyklusen, hvert eneste kontrollpunkt, til og med hver eneste av de molekylene du sjekket opp i doktorgraden din, alle de krever det som heter ATP, og det da kroppens energivaluta. Så hele den metabolske teorien jo da tuftet på at hvis du kveler det som da blir næringa til kreftceller, det den tvunget til å gå på, som da sukker,
og i tillegg da glutamin, som det kan fermentere uten oksygen. Ribber du den da for det? For husk at nå trenger jo kreftceller mye mer av det her enn en vanlig celle. Så hvis du da senker dette her ved at du da selvfølgelig faster, tidsbegrenset spising, spiser ketogent, ikke får de høye toppene, unngår insulinvekstsignalet etc., så vil da kreftcellene ikke ha den energien den trenger, både for å lage nye celler og dele seg, og derfor ikke vil, altså i flere tilfeller krympe, men i hvert fall ikke fortsette progresjon. Og jeg tenkte bare som et eksempel da, som interessant for lytteren på det her, og jeg helt enig i at de må forske mer på det her, men jeg synes det overveldende mye dokumentasjon som ikke kjent, så derfor jeg bare komme med et eksempel her da, på noe som heter glioblastom, det du sikkert kjent med. Det er en type hjernekreft. De fleste der døde alvorlig hjernekreft. Ja, de fleste der ferdige etter 1,5 år. Okay. Det finnes noe som heter en IDH1-mutasjon. Da har du kanskje 30 til 40 måneder, så det var litt lenger. Okay. Men i utgangspunktet, de fleste der, du ser ikke mange overlevende der etter 3 år, altså og innen 5 så de fleste døde. Da. Men her har de begynte med en case-studie og så gått over til flere, da, men der tok de da en som av kulturelle grunner og interessante grunner ønsket å prøve seg på en metabolsk diett, og i dette tilfellet tenker jeg det mer etisk å gå løs på det, fordi at alternativet jo selv, altså vi snakker 12-14 måneder for de verste med behandling. Som på en måte, det er ikke et strekk å prøve noe annet, da, fordi prognosen så dårlig. Så det de gjorde her, utrolig nok, det jo nesten så det høres tull ut, men da gikk de ut på den metabolske teorien, tok og brukte noe som heter keton-glukoseindeksen, så se hvor mye ketoner skal du ha i blodet i forhold til glukose. Den må være lav nok, og endte da opp med å spise tidsbegrenset, sånn at du fasta 20 timer i døgnet, og du spiste i 4, spiste ingen karbohydrater, og i tillegg så spiste du akkurat så lite kalorier du trenger for å på en måte nære dine egne celler. Da. Yes. Og da viste det seg, den karen her, han fortsatt i live 10 år senere, til tross for å ha ikke tatt noe stråling, noe cellegift, ingenting, når de i utgangspunktet døde. Og det fulgt opp i en annen studie, som kan gjerne legge ved det til styrker det da den metabolske teorien, det anekdotiske tilfellet her? Ja, det fulgt opp i til og med flere, men det jo mindre evidens på store studier her, men det liksom ankepunktet også for den metabolske teorien, som jeg vil kanskje tro at Sigrid litt enig i, at det bør være persontilpasset, akkurat som du mener med gener, at vi bør se på hva det med denne individuelle personen, hvilke gener har de, så mener de på en måte som står på den metabolske siden, sier at hva det med din metabolske profil, som vi bør ta hensyn til å følge opp, og så gå ut ifra det. Så ja, jeg kan kommentere litt. Jeg følger også litt med på denne forskningen på også å bruke prinsippet klinisk. Og selv om vi uenige om mekanismen i hvorfor den metabolske switchen viktig, så tror jeg også at det kan ha noe for seg. Og det pågår flere kliniske studier nå, hvor en sånn type dietttilpasning en del av behandlingsregimet, hvor man ikke bruker det som et alternativ til kreftbehandling, men som et supplement. Og mange av dette venter vi jo på resultatene på, så vi vet jo ikke enda hva det kommer til å vise, men det noen sånne lovende tegn at for noen så kan det faktisk ha en tilleggseffekt, nettopp fordi metabolisme også en sentral del av kreftbiologien. Så det jeg enig i, og det noen men her. Ja. Hvis man legger evidenskravet skyhøyt på en type behandling, så kan vi ikke ha en dobbeltstandard. Vi sitter og følger med på dette her, og avventer resultatene. Jeg ser faktisk ikke bort fra at det kan bli en del av liksom, et kreftbehandlingsregime for enkelte. Det vi skal være litt forsiktige med, det jo nettopp denne persontilpassingen, og vi må ha den kunnskapen på plass først. Blant annet fordi man har jo sett i noen av disse studiene på dyr, som sånn, de har kreft, altså det sånn kreftforskningsmodeller, så ser man at noen av de faktisk får økt tilfelle av dette vi kaller kakeksi, som det der wasting-syndromet, ikke sant? Hvor kroppen går i sånn shutdown-modus. Det muskelsvinn på steroider, basically. Ja, og det vil vi jo ikke sant? Så det vi må finne ut i så fall, hvordan kan det liksom frikobles fra eventuelt den metabolske effekten, for å unngå at du sender pasienter inn i den tilstanden. I tillegg så forventer jeg at det en aldersgradient her, og det handler også om den grunnleggende biologien, blant annet mitokondrier. Og det jo gjort en del sånn dyreforsøk på ting som ligner, ikke sant? Og da ikke på kreft, men på livslengde og sånn.
på å enten sette dem på ketogendiett eller bruke metformin, som en sånn diabetesmedisin som egentlig i praksis liksom gjør litt det samme. Jeg vet ikke, det er sikkert mange som har hørt om det. Eller fasting. Ikke sant? De oppnår jo egentlig litt sånn den samme biologiske effekten. Det man jo har sett i disse dyreforsøkene, at alder en helt vesentlig faktor. Det kan ha ganske god effekt på yngre, men dyrene gamle i utgangspunktet, så ender det opp med at du skrur aldringsprosessen og den der onde spiralen på hurtig fart. Så det kan faktisk være farlig å begynne med den typen behandling hvis du og det handler blant annet om at mitokondriene da ikke i god nok form til å sørge for den energibalansen, ikke sant? Så det som helt avgjørende her, at vi ikke nå forskutterer hvem som skal ha det, hvor godt det virker. Men jeg ser for meg absolutt at dette kan ha en plass, men vi må være tålmodige i tråd med den kunnskapsutviklingen som vi forventer, og den dokumentasjonen vi forventer, på at vi skal passe på hvem skal ha det, hvem skal ikke ha det. Og her igjen, jeg vil si en litt sånn grunnleggende ting også. Jeg synes det dødsinteressant å diskutere akkurat denne delen av det faglige med deg, for her kan jo vi begge to ganske mye, så vi litt uenige om hva mekanismene her, men dette litt gøy. Og her tenker jeg det gode grunner til at vi sitter her på lufta og snakker om det. Forskjellen på meg og deg om vi tar på oss rollen som medisinsk rådgiver. Det gjør jeg aldri, selv om jeg kan ganske mye, tror jeg kan ganske mye om kreft, men jeg tar aldri rollen for å anbefale noen om hva de skal gjøre med en kreftbehandling. Det den kreftlege som gjør. Det den kreftlege som gjør, og det handler ikke bare om forventet nytte og gevinst basert på randomiserte studier, det handler om menneskene, ikke sant? Altså, hva har denne pasienten egne forutsetninger for at den ikke skal ha en sånn behandling? Noen ganger så det grunner til å velge det bort, ikke sant? Fordi det enten biologiske eller personlige forhold som gjør at det en annen klinisk vurdering, ikke sant? Så det et sånn viktig prinsipp som jeg prøver å si på en god måte, men som en sånn tydelig tilbakemelding til deg, at det stor forskjell på å mene noe om den metabolske teori, og det å gå så langt som å på en måte indikere hva folk skal velge av behandling. Det må være legens ansvar. Og det står jeg altså fullt helt inne for. Jeg tenker også, altså jeg opptatt av at folk skal få informasjon, nettopp fordi at jeg tror at hvis de hadde hatt mer informasjon, og jeg ser jo som en konsekvens for eksempel av den saken her, så har de jo fått mye pepper, men jeg har fått veldig mye støtte, og også mange familier, og enten det noen i familien, særlig hvis det barn av dem, så da man jo liksom litt sånn villig til å gjøre hva som helst omtrent. Det de kommer til meg for det bare å spørre, hei, kan du bare gi meg all informasjonen jeg ikke får hos legen? Jeg vil bare vite om prognose, hva studiene gjort på X, Y og Z, så jeg blir bare blitt en sånn sentral, hvor jeg rett og slett samler informasjon for dem, sånn at de kan gjøre et mer informert valg. Og hensikten min da, hvis det var uklart i episoden, jeg ønsket jo å presentere at det finnes en genteori, det er konsensus, det der på en måte tyngden ligger sånn i helsevesenet, men det finnes en metabolsk teori også, og selv om jeg åpenbart trekker over mot den siden, så ikke det noen oppfordring til at andre skal gjøre det, men mer å vite at det eksisterer. Og basert på det så kan man jo ta et valg, og jeg vet det var noen som var ute i avisa og sa at fordi jeg sa jeg selv ikke ville tatt imot cellegift, så var det en oppfordring til andre å gjøre det. Jeg synes det var å strekke det langt da, men det er det jo på ingen måte. Jeg mener bare at hvis folk jeg mener at folk burde sitte på den informasjonen vi hadde her nå, sånn at hvis du går inn, hvis du har fått for eksempel brystkreft som vanlig, eller prostatakreft eller hva det for noe, du helt gjennomsnittlig alder, gjennomsnittlig respons, gjennomsnittlig i liksom alt som knyttet til kreften, hva det du kan forvente av både gevinst hvis du tar denne behandlingen, og hva de typiske bivirkningene, og hva kan du forvente hvis du ikke gjør det? Det egentlig det jeg vil de skal gjøre, og hvis de da på tross av mer informasjon tenker at dette har jeg lyst til å gå for, fint, og hvis de endrer mening, så tenker jeg ok, da var det i hvert fall viktig at de fikk den informasjonen. Vet vi noe om kreftforskere og kreftlege? Velger de noe annet hvis de selv får kreft enn de rådene de gir til sine pasienter? Finnes det noen undersøkelser eller noe data på det? Nei, det vet jeg ikke. Jeg vet ikke om noen, altså det forblir vel bare rykte på gangen, men jeg har noen bøker hjemme som indikerer at det kan være tilfeller fra folk som har jobbet på blant annet Sloan Kettering kreftsenter i USA, som på en måte har litt insight info derfra, men det blir jo bare spekulasjon, men ja, det har aldri blitt undersøkt at det noen diskrepans der mellom Nei, det kan ikke jeg uttale meg om hva kreftleger gjør og ikke gjør, men Vil du ta cellegift selv da, Sigrid?
Ja, det kommer jo veldig an på det kommer jo an på hvilken diagnose jeg har, og hva som på en måte mine beste options i det tilfellet. Da. Så det jeg hadde gjort, da, hvis jeg hadde fått kreft, å følge det som på en måte det mest kunnskapsbaserte valget, som klinisk praksis i utgangspunktet. Men det jeg hadde gjort, hvis det ikke virket, hvis jeg kommer til et punkt da, hvor det ikke har den effekten jeg hadde håpet, at jeg ville vurdert en klinisk studie på noe nytt. En ny type behandling, for det kommer utrolig mye spennende, og det masse kliniske studier som pågår både i Norge og internasjonalt, og særlig da, mitt felt jo egentlig også bioteknologi, da. Det jo det som på en måte, hvor det skjer så mye spennende nå, både innen det vi kaller presisjonsmedisin, og da en sånn immunterapi 2.0, som jeg kaller det, som disse celleterapiene, hvor man endrer på genene for å programmere immunceller til å bli bedre til å gjenkjenne ulike typer kreft. Jeg har veldig store håp, og det litt sånn skummelt, ikke sant, å gi for mye håp, men jeg tror at det kommer til å skje veldig mye innenfor det. Jeg tror fortsatt ikke det blir noe silver bullet. Kreft alt for komplekst til at det finnes en løsning for alle, men at det kommer nye muligheter, det jeg helt sikker på. Jeg har et spørsmål til det vi egentlig var innom litt i sted. Bare hold på den tanken her. Bare sånn for vanlige mennesker som meg, da, så har man jo hørt liksom, den rådende sannheten, og dette jo det jeg også har som en oppfatning, og jeg tror ikke jeg alene der, at den rådende sannheten også fra kreftforskere og leger sier at kreft har vært uflaks. Da vi tilbake til den genetiske versus metabolske. Det en blanding, kan du si sånn, kreft uflaks, og fristiller det da det personlige ansvaret og handlinger hos folk? Det ikke bare uflaks, det delvis uflaks, og dette viktig, ikke sant? Fordi jeg synes ofte debatten om kreft blir sånn veldig sånn svart-hvitt, ikke sant? Det blir sånn enten eller enten, så det en type behandling eller ikke, eller så overlever eller så dør du, ikke sant? Det så mange gråsoner her imellom. Det samme gjelder jo da nettopp det du spør om her nå. Altså årsakene til kreft, det jo veldig sammensatt. Noe av det handler om akkurat det jeg sa, når cellene skal dele seg i to, og det blir kluss, og det henger fast til hverandre. Eller det finnes sånn korrekturlesing av DNA når det kopieres, som skal passe på at ikke du liksom blir noen sånne skrivefeil nærmest i DNA. Det ren uflaks. Ikke sant? Hvis det der blir en mutasjon i et gen som har masse å si, for eksempel for om cellene ikke skal dele seg for ofte, så det ren uflaks. Men det jo en klar miljøkomponent i risiko for kreft, men det også avhengig av hvilken krefttype du snakker om. Hva vil du si, ja? Sånn type man estimerer vel at den uflakskomponenten omtrent 2/3, og så det rundt 1/3 miljø. Og så det noe, altså igjen så under holdt på å si, genetikkbiten, så det også skilt da på arvelig, og det som man får gjennom livet, ikke sant? Som kan være delvis uflaks og delvis miljø. Så dette et veldig sånn sammensatt spørsmål, egentlig. Ja. Jeg faktisk, av studien jeg har lest, så det helt motsatt, I hvert fall I forhold til den vinklinga på miljø og genetikk, da. At det miljøet som utgjør den største faktoren, og genetikken den minste. Det var jo en av studiene jeg snakket om I podcasten, og den kan for så vidt folk også se på hvis de vil det. Men jeg tror, jeg har lyst til å påpeke, da, som jeg tror uavhengig av hvor vi står og hva som teller mest, da, så var egentlig det jeg ville fram til bakt inn I spørsmålet ditt, og det jo at som du sa, de fleste genmutasjoner jo ikke der fra fødselen. Det jo selvfølgelig noen som disponerer det, akkurat som du født med genene for cøliaki. Ja. Og jeg bruker alltid det som eksempel for mine kunder, I hvert fall. Så jeg sier at hvis du har cøliaki-gener, de mer eller mindre alle må ha et av cøliaki-genene for at de skal kunne få utvikle den autoimmune sykdommen cøliaki. Du kan reagere på gluten, og du kan bli dårlig I magen av det, og du kan bli sliten og alt sånt, men skal du ha liksom cøliaki, så må genene være der. Men det forutsetter at du spiser gluten. Hvis du skjønner hva jeg mener, sånn at du kan ha genetisk disposisjon, mange har den, men det jo ikke alle som får cøliaki selv om de har genet, men det ingen som får det, hvis de ikke eksponerer seg for den miljøkomponenten. Og det samme gjelder jo her, som jeg så her forrige dagen på noe statistikk på for eksempel leukemi, da, som man får gjerne mellom når man 2 og 5 år. Der det jo det finnes jo flere gener som selvfølgelig assosiert med det, men det særlig ett gen som rådende, det EVT6 Runx-genet, som det heter. Og det jo noe man født med, og 1 av 100 barn født med det genet, men det bare 1 av 100 av de igjen som får leukemi. Så det 1 av 10 000, så det vil si at det veldig mange som har det genet når de født, men de fleste får jo ikke
leukemi av den grunn. Og det betyr at det de kaller det for second hit hypothesis, kaller de det da, sånn at du må ha det første genet, det det første treffet, og så må du da ha det neste treffet, som en miljøfaktor. Da. Og der har det til og med vært knyttet til og med oppussing i huset mens mor var gravid og greier. På grunn av, men der kommer det tilbake til teorien med mitokondrier. Da. Hva enn som, fordi altså leukemi, i hvert fall alle studiene jeg har sett, enten er det noe gærent med antall, funksjon eller elektrontransportkjedene i mitokondriene på leukemi. Da. Sånn at, og siden disse tingene her også da gjelder i forhold til hva Sigrid sa, det jo der jeg tror vi også skiller oss, fordi hvis genteorien den drivende, hvordan kan det da være at du kan ha noen, for eksempel det genet du sa, BRCA-genet med brystkreft, det jo mange av de som har det genet som ikke får brystkreft, og det finnes jo til og med flere studier som viser at du har kreftsvulster som ikke har mutasjoner, og allikevel så det jo kreft der, og det jo da som jeg sa i den første episoden, at det viktigere å fokusere på det som jeg oppfatter som det som felles for alle kreftsvulster med respirasjonssvikt i mitokondriene, eller det som helt individuelt fra alle svulster, og som ikke noen garanti for at kreftsvulstene altså en kreftsvulst i utgangspunktet. Da. Ja, takk, det en fin serv til meg egentlig. For det første så det ikke sånn at alle kreftceller har defekte mitokondrier, selv om det noe som man ofte ser. Ikke sant? Det en faktor som utgjør en biologi som med på, særlig da når man blir gammel, som sagt. Men det ikke alltid der, så det vil ikke gjelde uansett. Og jeg kan ikke kommentere på det med leukemi, for jeg har ikke sett på det spesifikt, hvor høy andel mitokondrier og så videre. Men kreft jo veldig, veldig sammensatt, og biologi veldig komplekst. Og det her vi skiller oss fundamentalt, at jeg tenker liksom at den mitokondrieteorien litt vel reduksjonistisk, ikke sant, på hva som egentlig årsaker til kreft. Og la meg ta det BRCA-eksempelet, for det egentlig innmari interessant. Den mutasjonen gjør at en av flere altså sånne DNA-reparasjonsmekanismer i cellen ikke virker. Og hvor godt det virker eller ikke virker, kommer også an på typen mutasjon. Ikke sant? Dette jo et stort gen. Du kan få mutasjoner ulike steder i det genet, som i ulik grad kan påvirke hvor ille effekten da. Så det forklarer noe av variasjonen. Men i tillegg, for grunnen til at det disponerer for risiko for kreft, jo nettopp fordi at når cellene da deler seg og skal hele tiden drive og kopiere opp det DNA-et, hvis du har en sånn DNA-reparatør som på ferie, ikke sant, som ikke på jobb, så øker du sjansen for nye mutasjoner. Og hvorvidt det fører til kreft, fordi du må ha mange mutasjoner for at det skal bli ordentlig kreft. Men det kan jo ikke stemme. Det kan jo ikke være konsekvent med teorien når det finnes kreftceller som overhodet ikke har noen mutasjoner. Jo, alle kreftceller har mutasjoner. Det der har jeg ingen forståelse av hva du snakker om. Kan gjerne få det, jeg har med flere studier. Null genmutasjoner. Altså, men ingen normale celler har jo null genmutasjoner. Altså, alle har jo genmutasjoner hele tiden. Kjør ned den veien her da, Mars. Det vet jeg ikke om jeg kan kommentere på en gang, for dette litt på siden av det jeg har lest. Dette kjenner jeg ikke. Der har vi to ting som jeg mener gjør at jeg skeptisk til gener, eller ikke at gener ikke viktig, bare hvor de kommer inn i forløpet her. Og det særlig to ting det hviler på, som jeg mener at det burde, eller som i hvert fall ikke konsekvent med hypotesen. Og det ene når de har gjort disse mitokondrie-cellekjerneeksperimentene, hvor de har flyttet på de. Så det de har gjort da har de tatt en cellekjerne med mutasjoner, som i utgangspunktet da skal være en driver for kreft, og så setter de det inn i en annen celle som har friske mitokondrier. Det blir ikke kreft. Men når de da tar og setter selvfølgelig en defekt cellekjerne eller med mutasjoner inn i en celle som ikke har fungerende mitokondrier, så blir det kreft. Men hvis de gjør det motsatt, hvis du har en cellekjerne som har mutasjoner, altså dette egentlig noe som skal da teknisk sett bli en kreftcelle med bakgrunn i kreftteorien, og så setter du inn i friske mitokondrier en celle som har det, så utvikler det seg ikke til kreft. Og det mange studier som har gjort det. Lee i 2003, Horslinger i 2004, McTinnell i 1969, 1987, 2005. Det vist over og over. Men her det de studiene, jeg kan gjerne sende de til deg etterpå, Sigrid, så du kan se på det. Men for eksempel Greenman i 2007 undersøkte flere svulster, 210, 73 av de hadde ingen kjente mutasjoner. Og det jo det som jeg da, de snakker ikke noe om det i artikkelen, de diskuterer det ikke, de har ikke noe interesse for å undersøke det. Og det synes jeg da rart, for selv om jeg enig i at gener viktig, så synes jeg det rart at når 73 av 210 svulster ikke
ikke ender opp med å ha noen klare mutasjoner, så ikke det konsistent med hypotesen, og da burde man bruke mye tid på å undersøke det, og det synes jeg da merkverdig da. Det uklar vitenskap her? Altså det større, altså det konsensus ikke så sterkt som man kanskje skal ha til? Altså, kreftbiologi. Vi er overhodet ikke ferdig med å finne ut av kreftbiologi. Vi blir jo hele tiden. Vi oppdager nye ting hele tiden, og det jo også grunnen til at den artikkelen, jeg anbefaler faktisk alle å lese den der den var egentlig Hannah Weinberg aller først. Vi kan jo dele den. Ja, kjempefint. Den startet jo i 2000, Hallmarks of Cancer. Og så var det en ny versjon i 2011, hvor man da hadde blant annet oppgradert denne metabolske delen av kreftbiologien til en sånn status som emerging hallmark, så man skjønte at her det noe. Men vi ikke helt sikre, så du fikk en sånn mellomstatus. Nå i 2022, når den siste versjonen kom ut, så den oppgradert nå til en full-blown hallmark of cancer. Det var den du sendte, var det ikke det? Jo, og det jo sånn, ikke sant, det utvikler seg. Vi ikke enige om mekanismen i det, men at metabolisme viktig, en viktig del av kreftbiologien vi enige om. Men jeg overhodet ikke negativ til forskning på dette, og hvis det viser seg at defekte mitokondrier, som jo jeg mener en essensiell del av aldring, og dysfunksjon. Absolutt. Også, og det en viktig del av kreft, men det ikke en absolutt forutsetning for kreft, for det her vi skiller oss. Ikke sant? Jeg tror ikke at noen av disse hallmarksene kan tas enkeltvis, og at du der har det endelige svar, eller en løsning for alle. Dette en sånn veldig prinsipiell forskjell på meg og deg. Absolutt. At man ønsker, og jeg skjønner, ikke sant? Jeg skjønner at man veldig gjerne vil at det skal være ett svar på dette. Det hadde jo vært helt fantastisk hvis vi hadde en universalløsning på kreft. Jeg tror dessverre ikke at det mulig, og det handler om kreftens natur. Altså, og dette også litt kuriøst da. Kreft en helt uunngåelig del av livet. Sånn det. Det innbakt i vår biologi. Visste du at det de samme egentlig genene og mekanismene som på når man et foster, når man skal ha sånn rask celledeling, fosterutvikling, det egentlig de samme tingene som skjer, som når du får kreft når du gammel, som regel så du gammel da. Ikke sant? Helt ukontrollert da? Ja, det kontrollert når du foster, ja. Og så det ukontrollert når du gammel, men det jo de samme biologiske mekanismene. Ikke sant? Og det forklarer jo, det jo fordi at den biologien vår så avansert som den og du kan lage et lite barn på 9 måneder, ikke sant, inni der, som da blir helt utrolig komplisert biologisk. Det et kjempe sånn finstemt biologisk program som handler om veldig mye forskjellige ting. Som må da være sånn tight regulert for at det skal skje så presist som det trenger for å lage et funksjonelt menneske. Og så jo da, skal det egentlig da holde seg av, ikke sant? Mange av disse mekanismene skal holde seg av, de må slås på av og til da, for hvis du får et kutt, så trenger du litt celledeling for å fylle en hullet, ikke sant? Da må du skru på midlertidig, sånn at de cellene deler seg. Men så blir det jo da, fordi når du blir eldre, og blant annet på grunn av reaktive oksygener og alt dette her, men også genmutasjoner og dysfunksjonell mikrobiota, ikke sant? Det mange ting som spiller sammen, så begynner dette å svikte, og så får denne programvaren, den blir jo skrudd på igjen, ikke sant? Så dessverre så jo både kreft og en del av disse tilstandene som vi tror har felles biologisk utspring, nesten sånn en funksjon av tid. På mange måter. Til mitt forrige spørsmål, så var det jo da jeg har jo jeg hadde en episode med Fedon Lindberg som står ganske på den metabolske teorien, sa at det genetiske tilfeller av kreft, han sa rundt, vil han tro 10-15%. Jeg vet ikke om du ligger der. Det de arvelige delene av det. Ja, det enig. Altså det betyr at majoriteten altså knyttet til miljøet. Ja, eller uflaks i celledelingen, på en måte. Ja, men påvirket av miljømessige faktorer. Det kan jo være langt mer enn kosthold. Altså celledeling jo iboende. Du la jo opp den at miljøkomponenten var rundt 33%. En tredjedel. Ja, den ikke så eksakt, men den en andel av det. Ja. Men poenget jo da må vel, altså leger, forskere og helsevesen må jo da faktisk, gitt begge tallene fra begge sider her, må da få slutte å si at kreft uflaks. Det må, altså, og jeg kjenner ikke noen som sier det på den måten. Hvis de gjør det, så kan jeg, men vet du hva, det kan være her, ikke sant, igjen, dette sammensatt. Deler av det uflaks, deler av det livsstil. Og faktisk en ting som litt sånn tankekors akkurat nå, at vi ser en økning i krefttilfeller blant unge under 50, og særlig i fordøyelsessystemet.
Det har jo, nå de siste årene så har det begynt å dukke opp på statistikken. Fordi når det blir mer kreft blant eldre, det henger sammen med det jeg akkurat forklarte, at oftest så kreft en funksjon av at kroppen blir gammel. Ikke sant? Og så har du barnekreft og sånn som selvfølgelig noe helt annet, og en del sånn arvelige ting. Men det som oftest når du blir gammel. Ja, nå mistet jeg tråden. Kreft hos yngre. Og det jo noe som vi må rett og slett fokusere veldig mye forskningsinnsats på å forstå. Antagelig så har det en del med kosthold å gjøre. Og dette jo ikke noe kontroversielt heller å si i kreftmiljøene, at miljø, kosthold, eksponering for UV, hva det nå enn måtte være. Ikke sant? Alt dette miljøfaktorer som påvirker risikoen din for å få kreft. Jeg var ikke klar over at det i det hele tatt var noe kontroversielt å si. Så det stemmer ikke overens med det jeg har hørt. Da. Så jeg kan jo snakke for meg selv, jeg kan snakke for Kreftforeningen. Vi opptatt av forebygging gjennom blant annet livsstilstilpasninger. Kjempeviktig. Så dette sammensatt da. Så jeg vet ikke om det svarer på spørsmålet ditt, men det å finne ut av for eksempel kosthold da, ikke sant? Hvis det ender opp da med at det vestlige kostholdet, som vi har hatt i nå ganske lang tid, øker risikoen for kreft, så må vi finne ut av det. Det kjempeviktig. Ja. Og det jo der altså hvis du har lyst til å finne noen som har sinnssykt mange prosent høyere risiko for å få tarmkreft, da det jo bare å finne de som har skikkelig inflammasjon i tarmen. Ta en autoimmun sykdom som Crohns eller ulcerøs kolitt, eller de som har en cøliaki de ikke nødvendigvis tar så godt vare på, da, for å si det sånn, mangedobling i økt risiko for, og det fordi at inflammasjon jo selvfølgelig en veldig kraftig driver av kreft, og der jo forståelsen min da, altså søk opp på PubMed hva inflammasjon gjør med mitokondriene, og når mitokondriene blir ødelagt, så blir det all denne gnistringa som da kan til syvende og sist skape en effekt. Altså jeg tror ikke det et strekk for, altså det ikke sikkert folk, kanskje dette må gjøre at debatten kan tas til det stedet hvor det ikke et strekk å si at vi har mer tarmkreft blant unge, kanskje det har noe med kosthold å gjøre, det i hvert fall det første stedet man burde tenke da. Men jeg tror det som Wolfgang sier, det mitt inntrykk, at det nesten litt tabu å snakke om det, nesten uansett, fordi det et så betent tema, og det har man jo sett nå, som for så vidt jeg har en del forståelse for med folk som har vært forbanna på meg, med alt som jeg har gått ut, eller de tingene som sagt da. Jeg gjør det jo fordi jeg vil at pasientene skal være opplyst, jeg gjør det jo fordi jeg vil at de skal ta et informert valg og vite, men de kjenner jo seg angrepet og føler de har gjort noe feil og ikke fulgt med, og kjenner jo på den dårlige samvittigheten fordi det har en livsstils. Men det skal de ikke ha. Nei, og det overhodet ikke, og igjen, de visste ikke bedre heller, men det derfor jeg tenker at disse episodene her har vært med på å løfte fram, sånn som du sier da, at ja, det en som du egentlig oppsummerte, uavhengig av om vi sier at det 2/3 som arv og 1/3 som miljø eller motsatt. Det uansett så det altså det bare å spørre om noen vil gå ned 33% i lønn på jobb, så skjønner du fort hvor mye det spiller inn da. Men tilbake, jeg vil bare komme med et poeng her på hvor jeg står i den metabolske teorien, siden det vanskelig å finne, eller som Sigrid sa, det så komplekst, men når man drar det ned til det absolutt mest basale, det sånn jeg tenker på det, alle disse kontrollmekanismene som ikke fungerer, alt du trenger for at cella skal virke, hva det? Det funker ikke uten dette ATP-molekylet. Du må ha den energien. Hvor får kreftcella den energien fra? Står du da over på den metabolske siden, så det 2 steder. Den får det fra sukker og hovedsakelig glutamin. Veldig ineffektivt, så strigger du det, så spiller det ikke noen, altså da går ikke cellesyklusen eller noen av de kontrollsjekkpunktene i gang. Den liksom over, og det derfor at hvis du kveler den for den energien, så det jo da i hvert fall en logisk slutning å tro at det du gir ikke kreftcella den næringen eller byggesteinene i de prosessene til å kunne vokse og dele seg ukontrollert. Og jeg må ærlig innrømme, jeg har ikke sett en eneste studie enda som kan vise at en kreftcelle kan vokse uten tilgang på glukose og glutamin. Nei, men ikke sant, her vi jo faktisk, det også prinsippet bak hvorfor man nå gjør disse kliniske studiene med en såkalt ketogen diett da, som en del av kreftbehandlingen, fordi at teorien om at kreftcellene trenger sukker for å være kreftcelle, det også rotet i denne Hallmarks of Cancer. Men så uenigheten vår om mitokondriene spiller en sentral rolle, eller om det denne switchen skjer av andre grunner for å bygge nye celler. Ja. Ikke sant? Så det en ikke helt sånn ulogisk tanke om at den energitilførselen kan ha noe å si, men det ble jo gjort en klinisk studie på dette i Japan, tror jeg. Har du lest den? Nei, det var en klinisk studie med ketogen diett på kreftpasienter. Hvor det var, jeg har tallene her, jeg skal bare se om jeg klarer å finne det i full fart. Jeg tror det var 55 stykker i den studien.
Se om jeg klarer å finne den. Hvor de da, det ble jo ikke en randomisert studie, fordi dette var noe de måtte velge selv. Og det er jo også noe av liksom, den mer sånn menneskelige faktoren i det. Ikke sant? At man kan ikke alltid bare randomisere folk inn i ting, man må velge det selv. Hva var kjernen da? Ja, kjernen er jo at det var en signifikant effekt av de som sto på ketogen diett på progresjonsfri overlevelse, som er et av de målene vi bruker på om det liksom ser ut til å ha effekt. Men det hadde ikke full effekt for alle. Det var flere også i den gruppa som endte opp med å dø av kreften sin. Så hovedpoenget mitt her er at vi må ikke hoppe over de nødvendige liksom, kunnskapsleddene og forskuttere effekten av dette, fordi det er alltid mer komplisert enn det man tror. Og forhåpentligvis så har jo du litt rett, og så har jeg ikke sant, en del rett, og så kan dette finne et slags fellesskap hvor man kan ta det beste av alle verdener. Men jeg mener veldig klart og tydelig at det er alt for tidlig å forskuttere effekten, og man skal i hvert fall ikke bytte ut kreftbehandlingen med en sånn, det som foreløpig er ganske eksperimentelt da, men som er interessant, ikke sant? Jeg håper vi er enige om det, at kanskje når kunnskapen blir bedre, forhåpentligvis så har vi en bedre forståelse av også hvem som skal ha det, hvem som ikke tåler det, ikke sant? Noen er jo for skrøpelige til å kunne settes på en sånn diett da, ikke sant? Ja, absolutt. Ja. Jeg tror det er utrolig mye vi eller høres ut som det er veldig mye vi er enige om. Jeg er litt der, do no harm, og at hvis studien ikke viser at det er den effekten vi forventer der, og jeg synes mye av dataene er sminka, som gjør at det ofte kan se mer voldsomt og bedre ut enn det er, og så lenge pasienten er informert om hva de reelle tallene er for dem, lever jeg lenger med bedre livskvalitet, og så lenge de vet hva det innebærer, veia opp mot bivirkningene, så er jeg happy, ja. Så da synes jeg folk skal ta et personlig valg etter det. Men nei, jeg er jo heller ikke for at noen skal drive og eksperimentere for mye på egen hånd. Men hvis jeg kan gi en generell ting, det er at sånn som du så da, hvis mutasjoner kommer som en altså konsekvens av å leve lenge, og man vet at hvordan du lever livet ditt er jo veldig med å påvirke hvordan cellene opererer. Det betyr jo at både før du har fått kreft, det vil antageligvis være det absolutt beste rådet, det er å ta vare på alle aspekter av helsa di i form av hva du spiser, trening, sitte i sola, gode relasjoner, sove. Ikke røyke. Ikke røyke, altså ikke drikke alkohol. Vi er helt enige i det da. Alle de tingene her, det vil jo være det lureste for å prøve å unngå det. Men og det tror jeg kanskje alle er for så vidt skjønner eller er enige om, men jeg tror kanskje de undervurderer, mitt inntrykk da, undervurderer hvor viktig det faktisk er at siden kreft da, hvis la oss si en celle begynner å dele seg da, i hvert fall hvis vi skal tro doblingstida på brystkreft, så dukker ikke det nødvendigvis opp på screening før om 30 år da, og det gjør at det er mye lettere å på en måte gjøre et akutt tiltak med noe som sitter her og nå, og liksom brenner på dass her og nå, men når noe dukker opp etter 30 år, og du har 30 år med vaner, livsstil, og så da tror jeg det blir vanskeligere da. Men poenget mitt er at før kreft, for å forebygge det vil være det absolutt viktigste, men når du har fått det, så tror jeg ikke det er lurt å ta det. Nei, nå er det bare liksom ned på Granca og drikke vin liksom. Da tror jeg det er lurt å ta den, om den er 2/3 eller 1/3, den livsstilskomponenten er vel så viktig da som noen gang før da. Jeg har noen sånne, liksom, jeg vet ikke om det er avsluttende eller om vi skal fortsette, men noen sånne overordnede tanker. Og en ting er det som handler om å gi råd, ikke sant? Det er ganske stor forskjell å gi råd til livsstilstilpasninger og sånn til friske mennesker, og det å gjøre det til alvorlig syke mennesker. Den terskelen bør være litt ulik da. Så jeg selv er jo sånn som eksperimenterer litt hjemme med, ikke sant? Sånn intermittent fasting, ikke sant? Og sånn. Jeg er frisk. Jeg ville ikke sagt det til noen som har kreft, at det burde du gjøre, ikke sant? Fordi det er så innmari mye mer komplisert, og da må det en lege inn i bildet for å ta de samvalgene, egentlig da, forhåpentligvis sammen med pasienten om hva som er best. Og så håper jeg jo egentlig gjennom denne samtalen her, at jeg i hvert fall har vist at kreftforskning og kreftbehandling i stort har kommet veldig langt siden 70 år siden. Og at dette er et veldig sånn spennende og interessant felt som har plass både til moderne kreftmedisin og teknologi og alt dette, og en del av den klassiske liksom, forståelsen av biologi som også inkluderer metabolisme i kreftceller. Så egentlig så håper jeg at vi kan ta denne samtalen her og gjøre litt som man gjorde med nettopp denne arv- og miljødebatten som var fryktelig svart-hvitt for noen år siden, hvor man liksom fant ut at det går an å sameksistere. Ikke sant? Det er det jeg egentlig håper da. Ja.
Og helt enig, og hvis vi går mot slutten så vil jeg bare ha fram en ting som jeg synes er litt viktig å påpeke, for det er jo typisk at det blir rettet mot meg. Hva faen er det du vet som ingen andre vet, og tror du vet bedre enn alle? Den er enkel å få, det skjønner jeg, men og dette er jo egentlig mer både en sånn kanskje litt heads up, men også en liten beskyttelse av onkologen og legestanden. Alle vet hvor tidkrevende det er, og vanskelig også å lese forskning. Og bare hvis vi holder oss utenfor appendikset på den ene artikkelen, den er 30 sider, og den er tung, altså. Og dette er det da som kommer, og hvis man har sett helsevesenet i dag, enten det er leger, onkologer, sykepleier, det er ingen av de som sier at det er noe walk in the park, det er sinnssykt opptatt, og de har et liv, et familieliv, og i det hele tatt da. Og det gjør at det er vanskelig å holde seg oppdatert, sånn at man er litt prisgitt og stoler på retningslinjene, men på en måte min message her har jo vært at jeg har hatt muligheten til å sette meg inn i det bak på en måte retningslinjene på toppen, og det tror jeg ikke de fleste leger har. Jeg tror det er mye tuftet på, litt som du sa innledningsvis, Sigrid, en antagelse om at man stoler på feltet, og det er vel kanskje der jeg må si at jeg stoler ikke på feltet med 1700 milliarder i potten, og 70% av forskninga er finansiert av legemiddelindustrien, og den studien jeg snakket om i stad, der fant de at det er over 3 ganger så sannsynlig å få det utfallet du vil i studien hvis den er legemiddelfinansiert. Og så skal vi ikke skjære alle legemidler over skjære hele industrien over en kam, men det er et tankekors at når effekten er liten, fraværende eller triviell i mange tilfeller, og du vet at det er 3 ganger større sannsynlighet for at de finner en effekt når legemiddelselskapene har gjort forskninga, og det er de som stort sett gjør alt. Det er grunn til å være skeptisk og kikke bak fasaden. Nei, dette er kjempeinteressant tema dette også da, så jeg vet ikke helt hvor lenge vi skal holde på. Vi kjører på. Men for å si det sånn, man skal alltid ha litt sånn forsiktighet når det er økonomiske interesser i spill. Helt enig i det. Og det er jo også noe av grunnen til at Kreftforeningen jobber ganske hardt overfor legemiddelindustrien for å først og fremst tvinge dem til mer åpenhet. Det er noe vi savner. Altså åpenhet om hva slags priser de holder på med, ikke sant? Og hva som egentlig, hvordan de rigger til liksom, modellen sin. Kjempeviktig. Men vi har ikke mistillit til at de i utgangspunktet vil oss vondt, eller noe sånt nå. Vi tror at de vil vel. Ofte så er jo da utviklingen av en medisin, det er ofte da at det starter i akademia, med liksom den forskningen, den grunnforskningen, og den liksom mer sånn innovasjonsbiten som er liksom konseptuell, sånn, her er det en ny behandlingsmetode. Det er først når man kommer opp i de store studiene, som ikke akademia har råd til å betale for selv, for det er kjempedyrt å drive klinisk forskning. Og det er en grunn til at man har disse kliniske studiene, det er for å være ganske sikker på særlig trygghet, men også effekt, men det er jo særlig sikkerheten. Kreftforeningen har jo mye penger da, så de har jo... vi finansierer masse forskning, vi gir vel rundt 300 millioner kroner i året til forskning, og det er alt mulig rart. Det er både kliniske studier i akademia, vi gir ikke noe til industriforskning, så vidt jeg vet, men vi gir til blant annet forskning på da kakeksi, altså denne muskelsvinntilstanden, vi forsker på ernæring, masse forskjellig gir vi penger til, og det er penger som kommer utelukkende fra innsamlede midler fra folk. Vi får ikke noe statsstøtte, vi får ikke noe penger fra industrien, ingenting, så at vi får noe momskompensasjon, det tror jeg er det eneste, men det gjør jo alle frivillige organisasjoner. That's it. Og vi jobber også beinhardt overfor norske myndigheter, som vi mener er litt for treige når det gjelder å si ja til å ta inn nye medisiner i norske sykehus. For det er en viktig dimensjon i å sørge for at det blir tilgjengelig rettferdig, og ikke bare for de som har stor lommebok. Ikke sant? Så jeg håper jo også at denne diskusjonen her kan bidra til å nyansere litt av hva vi som Kreftforening holder på med. Ikke sant? For vi driver med mye forskjellig, og vi er jo også... Vi har veldig mye ulik kompetanse. Ikke sant? Det sitter jo folk som meg som har ganske sånn basal kunnskap om en del ting, men så har vi andre folk som generalsekretær som driver med andre ting og som er leder for en stor organisasjon. Ikke sant? Så det at vi også har distribuert kunnskap internt i organisasjonen vår. Og så har vi jo en rådgivningstjeneste som er masse i kontakt med pasienter, som er også veldig verdifullt. Altså, jeg håper jo at vi har, hva skal jeg si, en plass i dette, og kan gjøre en god jobb og ha tillit til at vi også vil vel. Vi ønsker å få kreftfeltet fremover. Vi ønsker veldig gjerne, vi er enige i at cellegift har en del negative bivirkninger, det er forskjell på forskjellige cellegifter og sånn. Det som kommer nå blant annet, apropos, er jo sånn,
det som heter ADC, som sånn cellegift som koblet til et antistoff, som gjør at du kan liksom bare sende bitte litt cellegift inn som binder seg akkurat der, så du tar ned toksisiteten. Da. Og det kommer en sånn test, eller den allerede innført, Prosigna, og så finnes det en til som heter Oncotype, eller noe sånt, som tilbys blant annet brystkreftpasienter for å prøve å forutsi, da, basert på sånne biologiske markører, hvem som man forventer ikke vil ha nytte av tilleggsbehandling med cellegift, sånn at de kan unngå å få cellegift. Og det jo en suksess det også, ikke sant? Så vi absolutt interessert i å redusere mengden cellegift som brukes, fordi det heftig, ikke sant, for noen, og så forskjell på cellegift der også. Og vi vil over på de nye medisinene. Det der vi tror at håpet ligger, også for særlig de som har spredning, da, for det de vi må jobbe aller mest for nå. Det de som har langtkommen kreft. Da de kreftcellene så biologisk tilpasset på så mange måter at det som et virus, ikke sant, som bare, hvor evolusjonen går så dødsfort. Sånn det med kreftceller også. Når de har fått så mange endringer, så bare de kommer seg rundt alle mulige sånne forsvarsmekanismer i kroppen. Og det derfor vi må på med kombinasjonsbehandlinger ofte, for å knerte det fra flere hold samtidig. Ja. Det ble mye informasjon på kort tid. Nei da, jeg fikk det med meg. Det jeg har et statement og 2 spørsmål. Da. Det ene statementet jo at når det kommer til kreftbehandling, fokuset må endres fra forsinket tilbakefall til overlevelse og livskvalitet. Mener jeg, det bør være en forventning. Jeg skjønner at det tar lang tid å gjøre studier når du skal følge de opp i 15 år, og det jo derfor det ble fremskyndet i utgangspunktet i 1992, hvor de fikk lov å akseptere kreftmedisiner basert på såkalte surrogate endepunkter, fordi skal du vente i 15 år og vente til folk dør, så tar det jo selvfølgelig veldig lang tid, men det betyr ikke at vi ikke skal sette det som et høyeste mål uansett, i hvert fall når det ikke så god sammenheng mellom disse surrogate endepunktene og livskvalitet og overlevelse, legger vi den artikkelen som veldig fint oppsummerte det fra nesten 800 studier. Og det 2 andre jo da, som jeg sitter igjen med her da, for fremover, hva det jeg egentlig har sagt da, som feilinformasjon, og kommer den siden på Kreftforeningen som da viser at jeg sier feilinformasjon med de studiene som ligger til grunn der, kommer det til å vedvare? Jeg kan ikke snakke for hvem som tar beslutninger om hva som står hos Kreftforeningen hvor, det ikke min rolle. Som strategisk rådgiver så kan du vel komme til råd der hva skal gjøre noen endringer på nettsidene? Nei, det ikke egentlig min plass. Dette blir jo en vurdering som ligger langt over mitt nivå. Altså et strategisk rådgiver, det høres jo kanskje liksom veldig fancy ut. Men, det høres ut som det toppledelsen. Men grunnen til at jeg har den titelen, jeg sitter overhodet ikke i toppledelsen i Kreftforeningen. Det fordi at jeg driver med veldig mange forskjellige ting samtidig. Jeg driver med fagresearch, jeg driver med formidling, jeg driver med ganske mye politikk. Jeg holder i noe sånn prosjektledelse-ting for en satsing vi har på klinisk studier, og det ble liksom ikke fanget godt i en annen stillingstitel, så det egentlig så enkelt. Jeg ikke noe sånn, sitter ikke på toppen og bestemmer noen ting i Kreftforeningen, her har vi en ledelse. Ja. Men det jeg sa tidlig i denne samtalen, og som jeg vil understreke igjen, det jeg setter pris på her nå, det at vi har klart å ha en ganske god, håper jeg, informativ samtale, hvor liksom meningsforskjellene har kommet frem, men hvor verden ikke så jeg grunnleggende uenig i en del av det du sier, og jeg mener det kan være risikabelt hvis noen, i hvert fall hvis de oppfatter det, uansett hva du har ment. Det ikke min mening, nei, da, det poenget mitt. Men nå tenker jeg på, hvis noen har oppfattet, og vi har jo et kommentarfelt, vi får jo henvendelser. Mye av det som kom til oss da, etter den episoden, var folk som lurte på om de skulle droppe kreftbehandling. Vi har fått kommentarer hvor folk sier, men hva med heller å bruke bleikemiddel til å behandle kreft? Og det ikke sikkert... Skal det legges på Anders? Nei, det mener jeg ikke. Men jeg mener at måten denne samtalen... Man skal i hvert fall være bevisst om at folk kan oppfatte ting sånn man ikke har ment det. Og det skjønner jeg, men når jeg mente å si at cellegift har dårlig effekt på store krefttyper for majoriteten av pasientene, det ikke noe jeg har kokt sammen, det står i studiene som ligger til grunn, og det det jeg egentlig lurer på da. Det ikke litt misvisende? Du ser det står mye rødt på det arket her, det alle studiene som ikke engang, enten så finner de ikke det dere sier. Men vi jo uenige. Jo, men gå inn og les studiene da. Men vi uenige. Vi uenige i tolkningen av de studiene. Vi uenige om det har effekt. Ja, men da lurer jeg på, virkelig, da håper jeg du kan gå inn nå etterpå når du kommer hjem, gå inn og lese for eksempel under brystkreft, les studien til Fisher og Bonadonna, og så ser du der om de en gang måler overlevelse. Det ikke min mening, de måler ikke overlevelse, men det det dere averterer for på siden, som et motangrep mot mine uttalelser, og det tar meg jo til det første spørsmålet da. Det andre som du sier, du ikke herre over det
det første da, hva det jeg egentlig har sagt som har vært feil, og hvor eventuelt står det? Ja, det var jo veldig mange ting, men for å ta det liksom mest opplagte, som jeg mener riv ruskende galt, påstanden, og dette fanger egentlig opp ganske mye av det andre som ble sagt også, at det har ikke skjedd noen ting innen kreftbehandling på 70 år, det har ikke gått en centimeter fremover. På overlevelse, mer eller mindre? Ja, det jo helt feil. Altså, se på immunterapi da. Det har jo skjedd masse. Folk overlever jo. Det jo masse. Det hele premisset feil, ikke sant? Men jeg helt enig at det finnes noen små bragder, det har vi snakket om, og det ikke greit. Små, de kjempestore. Ja, altså, store pasientgrupper. Ja, men prostata og brystkreft liksom... Ja, og det har kommet masse der også. Den der BRCA-mutasjonen, som jo 5-10% av brystkreftpasienter har, der det noe som heter parphemmere, som egentlig da helt sånn biologisk logisk, fordi du har slått ut du har en mutasjon som gir en defekt i reparasjonsmekanismen. Parphemmere slår ut den andre, og da ender det opp med at cellene, det blir så mye feil at de dør. Jeg skjønner, altså, mekanismen forklarer ikke enderesultatet i studiene, og det litt poenget mitt her. Man kan forstå så mye biologi man bare vil, men når studieresultatene ikke viser det de gjør, da. Og jeg vet ikke, bare sånn... Men mener du, kan jeg spørre deg, mener du at hvis du ser liksom bredt da, på kreftforskningen, ikke sant? All kreftforskning som altså, eller si behandlinger da, behandlingsstudier, for vi skal prøve å ta det, mener du at kreftbehandlingsstudier i seg selv ikke riktig? På en måte? Altså, hva mener du med ikke etisk å gjennomføre? Nei, at du ikke stoler på de resultatene som viser at veldig mange kreftbehandlinger har veldig god effekt. Men igjen, vi må definere hva som kalles for effekt, og vi må... det nettopp det. For eksempel den celleterapi innenfor lymfom og leukemi, da, hvor du har langtidsoverlevere. Det vi enige om, men det dere lave, for eksempel fra nettsida deres, det var en studie fra 1959 som viste at det var en 3 måneder lenger overlevelse, og alle var døde innen 2 år. Sånn at det det jeg mener, at det var ikke engang en randomisert kontrollert studie, så jeg enig i at leukemi et unntak, jeg enig i at testikkelkreft et unntak. Jeg prøver bare å si at dere kan ikke komme med en egen nettside som et angrep mot mine uttalelser, når studiene dere legger til grunn ikke adresserer eller backer det opp. Ikke det sinnssykt misvisende? Vi jo uenige om det, men poenget her, ikke sant? Vi har heller ikke da fra starten av gjort store randomiserte, kontrollerte studier på testikkelkreft, men vi kommer jo fremover allikevel. Jo, men det det ene eksempelet for 1%. Men ville du nå gått tilbake? Mener du at man skulle gått tilbake og gjort en kontrollert, randomisert? Nei. Så vi kan jo ikke gjøre det når vi har bevis for at behandlingen virker. Det jeg mener for eksempel for de store pasientgruppene, vi har for eksempel det landsdekkende screeningprogrammet som kaller inn friske kvinner på screening for å leite etter brystkreft. Da vet vi at det mange som blir overdiagnostisert og risikerer å få sykdom for en behandling de trolig aldri ville hatt plager med i sin levetid. Der vi også uenige om tolkningen av kunnskapsgrunnlaget. Men det der jeg blir så overrasket, for tolkning, det står jo i studiene, vi kan jo bare legge de ved, det jo på figur. Hvordan kan dere tolke studier så forskjellig? Her studien til Fisher fra 1975. Der har de lagt med en studie. Men dette jo eldgammel studie også. Men hvorfor har dere lagt den ved da? Det fordi deres. Cellegiften jo mye av den. De har masse oppdatert. Jeg har jo sendt dem masse oppdaterte studier også. De har vi tatt med. Vi uenige. Dette har vi tatt med her i dag. Men det jo ikke riktig at dere skriver at her det en som har uttalt seg på podcast om farlig feilinformasjon, så legger dere ved en studie som skal trekke det ned i, eller liksom diskreditere det. Og så har de ikke målt det. Kan jeg spørre deg om en ting? Det ikke min mening. Kan jeg spørre deg om en oppklaring? Fordi dette koker ned til, jo at jeg også oppfattet mye av det du sa, som at man bør avstå fra egentlig ikke bare cellegift, men kreftbehandling generelt. Hvis jeg har misforstått deg nå, kan du eventuelt korrigere det, for det litt viktig. Jeg tror det derfor folk har reagert så sterkt også. Og cellegift, fordi det virker for mange. På hva? Ja, hvis du ser bort fra de 3 eksemplene. Hvis du ser bort fra de 3 eksemplene. Det jo 3 eksempler. Men de utgjør 5% av alle krefttilfeller. Du sa i den episoden din at du kunne strekke deg til lymfekreft og leukemi. Så jeg har kommet med blant annet et eksempel på testikkelkreft, grunnen til at jeg valgte de eksemplene som jeg har gjort, hvor testikkelkreft best case, ikke sant? Og så har du brystkreft som mange undergrupper som har litt ulik effekt, som ikke alltid fanges i de grafene som veldig sånn store grupper. Hva den generelle effekten da? Si det til meg, jeg en gjennomsnittlig kreftpasient. Men vi vet jo, det finnes jo, jeg håper jo det sitter folk og hører på her også nå, som lever i dag takket være cellegift. Jo, men igjen, jeg en pasient, og dette det folk lurer på. Jeg en pasient, jeg har akkurat fått brystkreft, jeg en gjennomsnittlig brystkreftpasient, 60 år, østrogenreseptor positiv svulst. Hva kan jeg forvente ved å ta cellegift kontra å ikke ta det? Det kommer jo veldig an på hvilken undergruppe du for eksempel. Ja, nå sa jeg det, østrogener, det 80% av pasientene. Ja, dette må jo legen svare på. Ja, men
hvorfor vet ikke dere i Kreftforeningen det? Det burde jo være det mest basic spørsmålet. Og poenget mitt... Men dette jo en ting, ikke sant? Men det du gjør at du tar jo for deg kunnskapsgrunnlag på veldig mange områder, ikke sant? Fra screening til behandling til grunnleggende biologi. Nå snakker jeg om cellegift. Ja, men ikke sant? Du har jo mange påstander om mange ting, og nå snakker vi om cellegift, men påstandene dine gjelder jo mange forskjellige områder av kreft, og dette kommer til det prinsipielle poenget mitt, med at vi forutsetter ikke at enkeltpersoner eller generalsekretær i Kreftforeningen kan alle detaljer om absolutt alt. Vi har et distribuert kunnskapssamfunn. Men det ikke detaljer om de lever lenger eller ikke, det jo kanskje det mest vesentlige. Jo, men der vi jo uenige. Vi leser jo den forskningen forskjellig. Og vi stoler jo på, det jo ikke bare Kreftforeningen som sier dette sier jo kreftforskere og kreftleger. Men du sa igjen da, du ikke hadde lest appendikset, og jeg har dataene fra appendikset her, på postmenopausale kvinner. Hvorfor, og det står veldig tydelig her, på postmenopausale kvinner, overlevelse, skal vi se, her har du tilbakefall, effekt på 4% over 15 år, her vi på brystkreftdødelighet, effekt på 3%, og så har vi en effekt på dødeligheten som her det 43 000 pasienter med, på 2% overall, ingen effekt. Det jo, hvordan kan du vite? Du har jo ikke lest appendikset. Hvordan kan du uttale det? Jeg kan uttale meg basert på ganske solid faglig kunnskapsgrunnlag. Men dette du som har sendt studiene, vi har gått gjennom deres studier. Jeg har kommentert på de studiene. At jeg ikke har lest, men vet du hva? Dette her jo ikke sånn det fungerer i kunnskapssamfunnet. Tenker du at man ikke kan mene noe om kreft og kreftbehandling og kreftbiologi hvis man ikke har lest appendiksene på alle disse artiklene? Jeg har jo sittet og holdt på med helt andre ting. Ja, men for det har ikke vi andre gjort. Dette jo ikke en test i hukommelse. Dette en test i hva sier kunnskapen. Jo, kan Kreftforeningen spesifisere hvilke randomiserte, kontrollerte studier som Jeg tror vi har publisert noe om dette. Som dokumenterer cellegiftens effekt på overlevelse? Ja, jeg tror vi har publisert noe på det. Anders refererte her, har jo tilbakevist at de studiene jo ikke... Han har jo ikke tilbakevist det, for vi tolker det jo ulikt. Ja, men du har jo ikke lest det, du kan jo ikke vite det. Du sier det jo selv, du har ikke lest den studien du selv sendte meg. La oss komme tilbake til det da, så kan jeg begrunne det i dybden. Nå har dere hatt 3 uker... Du har ikke mer rett, selv om jeg ikke har hatt tid de siste ukene til å sette meg inn i 100 sider appendix. Jeg forventet at dere visste, dere Kreftforeningen, dere autoriteten. Jeg driver med alle ting for meg selv. Dere har en 1,5 milliarder tung organisasjon, har 100 folk til å sitte og se på det her. Hvordan kan dere ha unngått å se det? Hvordan kan dere ha unngått å få det med seg? Hvorfor vet dere ikke dette fra før? Til Sigrid Forsvar, vi kan jo komme tilbake til dette her hvis, med alle disse studiene på en måte, som vanskelig for deg å svare på direkten her nå, i og med at du ikke har lest appendix og kjenner til liksom, den biten der, vil Kreftforeningen gå gjennom disse studiene som ligger lagt ved på Kreftforeningens sider med Anders sitt navn på, og så... Jeg tenker kanskje kan være en lur idé her, fordi dette her jo også da forskning som det sitter ganske mye kompetanse i ulike deler av dette økosystemet. At vi kan få tilbakemelding også fra de kreftlegene som faktisk jobber klinisk med dette, og kommentere på noen av disse studiene. Jeg tror det allerede gjort. Hvorfor kan de ikke ta alle? Vi kan ikke ta alle studier, fordi det alt for mange. Du sier at vi må se på hele totalgrunnlaget, alle data. Fordi vi har samlestudier også. Ja, og de de vi har sett på. Men det ikke sånn det funker i min verden, så funker det ikke sånn at alle må lese alle studier og alle detaljer for at noe skal være sant. Men dette her, ok. Og dette koker ned til den grunnleggende kreftbiologien, hvor vi ser på det helt ulikt. Bare så alle vet det her. De som har publisert den ene studien som jeg har fått tilsendt, det ikke noe jeg har valgt ut, dette noe som ligger på Kreftforeningen sine sider, og som Sigrid har sendt meg. Det dems studier. Jeg tror vi har lagt ut kommentarer på det. Det den største studien som eksisterer. Det gjort av noe som heter Early Breast Cancer Trialist Collaboration Group. De har monopol på randomiserte, kontrollerte studier. Det ingen andre som sitter på det datamaterialet her, så vi aner egentlig ikke engang hva de har gjort i de fleste studiene. Og allikevel så klarer de ikke hoste opp mer enn det her, og disse publiserer studier hvert femte eller tiende år. Hvordan kan dere ikke være oppdatert på det her og vite hva som står der? Det fra 2005. Jeg har hostet opp utrolig mye kunnskap nå som motbeviser det faktum at det ikke har blitt forbedringer i kreftoverlevelse på 70 år. Ja, massevis har jeg sagt her i dag. Men poenget her at vi har litt sånn ulikt fokus her også, ikke sant? Det jeg oppfattet at du gjorde, var at du bruker noen studier på cellegift som du mener ikke holder vann, til å egentlig avvise at kreftbehandling virker. Nei, det ikke det. Ja, det bra å få det oppklart. Fordi det sånn jeg oppfattet det. Jeg prøver ikke å lese deg vrangvillig her, altså. Men at når du sier at på 70 år så har det ikke kommet en centimeter fremover på kreftbehandling, så ikke det riktig. Men hvorfor disse studiene her som eksisterer fra så langt tilbake til, hvorfor viser de ikke noe overlevelse for majoriteten, eller bare en helt sånn triviell, nesten usannsynlig lavhet? Noen av disse studiene jo også veldig sånn overordnet, hvor det brystkreft, ikke sant? Og så viser det seg jo at brystkreft veldig mange forskjellige ting. Når man går og segmenterer det ned, så får man for det første ulike behandlinger,
behandlingsregimer, man får ulike utfall, det avhenger av hormonstatus, det så mange ting som ikke fanges opp i dette også. Vi kunne sittet her i dagevis. Ok, men gjennomsnittlig da. Hva kan jeg forvente? Jeg en brystkrafspasient nå, jeg redd. Det skal legen få svare på. Men hva det typiske? Hvorfor skulle jeg kunne råde deg om det? Jeg har jo for det første ikke tenkt å gi deg noen medisinske råd, for det legens ansvar. Hva inntrykket ditt fra litteraturen, basert på hva som står i studier, at man har i overlevelse for en gjennomsnittlig kreftpasient som mellom 50 og 69 år? Men det kan jo ikke et svar. Men her peker du på det grunnleggende problemet. Du snakker om kreft som en størrelse. Det jo ikke det. Brystkreft? Ja, det heller ikke en størrelse. Det jo masse undergrupper her som får ulike behandlingsregimer. Det du sier at du vet faktisk ikke om studiene som står på Kreftforeningen sine sier tilbakeviser det jeg sier. Du har ikke lest appendikset, og dere skråsikre på å kjøre kampanjen i media. Nå føler jeg liksom, nå det ute etter å bevise at jeg ikke kan det jeg snakker om, og det ikke riktig. Dere har kjørt en kampanje mot meg i media i 3 uker for å diskreditere meg, og nå sitter jeg og lurer på om det stemmer eller ikke, og det kan du faktisk ikke svare på. Jeg har ikke egentlig så veldig lyst til å sitte og krangle her nå. Jeg tror vi har fått fram begge to at vi ganske uenige om en del ting, inkludert hvordan vi leser den forskningen, inkludert hvordan vi ser på kreftbehandling i stort versus mer, hva skal jeg si, kostholdsrelaterte tilpasninger. Totalen her, og også innenfor kreftbiologi, hvordan vi ser ganske ulikt på det, selv om vi har noen fellesnevnere. Absolutt. Sånn liksom helheten i saken her nå. Jeg tror vi har fått diskutert ganske mye interessant. Absolutt. Og jeg tror vi begge har liksom fått fram våre poenger totalt sett. Men tror du Kreftforeningen kommer til å ha en litt annen type holdning til både denne podcasten og Anders som gjest, og at denne nettsiden som har blitt opprettet på kreftforeningen.no? Ja, det jo vår informasjon da, til publikum der med hva som kunnskapen. Vet du hva? Jeg skal gå og se på den nettsiden. Skal jeg gjøre meg opp noen meninger om hva jeg tenker liksom, hører hjemme der selv. Jeg har ikke noen makt over Kreftforeningen, men jeg kan gi noen råd. Jeg skal gå og lese den i detalj, skal jeg se hva som står der. Jeg prinsipielt enig i at man skal, så langt det lar seg gjøre, unngå at det blir mer liksom, konfliktpreget enn nødvendig. Jeg har jo selv erfart, også i saken om pandemiens opphav, at det kan bli veldig tilspisset på en måte som ikke konstruktivt. Det jo noe av grunnen til at jeg sitter her nå. Jeg håper jo at vi kan møtes, og noe av hovedinnvendingen vår mot den episoden var at det ble fremsatt, og sånn oppfattet jeg det også, at det var noen sånn veldig vissheter om noen ting som ikke vi enig i, og som bør i hvert fall nyanseres. Og jeg håper jo de nyansene har kommet fram her nå, at det ikke så svart-hvitt som kanskje en del i hvert fall har oppfattet det som, og det viktig. Det jo poenget vårt. Det bør i hvert fall ikke stå uimotsagt. Men jeg mener prinsipielt at man ikke skal sensurere for hardt folk. Jeg vet skaden av det. Ja. Det skal være rom for ulike, særlig faglige synspunkt, men jeg håper du kan sette grensen på det som gjelder mer sånn faglige analyser versus det som kan oppfattes som medisinske råd, og at det kan ligge hos legen. Kan det være at Kreftforeningen har jo omtalt både podcasten og Anders som farlig, men jeg tror veldig mange oppfatter Anders som veldig, veldig modig. Nå jobber ikke han han kreft som sitt yrke, men det jo litt tilbake til dette tabuet og all den støtten som kommer inn anonymt i innboksen, så må jo i det at noen tør å løfte litt på og tør å stille spørsmålstegn med kreftforskning, den type ting, så det jo veldig sånn, det en stor forskjell på å kalle noen farlig til å si, det modig at du tar opp dette, for det veldig mange andre som ikke tør, fordi de redd for å miste lisensen sin eller bli ekskludert, så det veldig stor forskjell på liksom, den stemplingen. Men det noe med måten dette ble sagt på, og kanskje håper jeg at du også har kanskje endret synet ditt litt på Kreftforeningen etter denne samtalen. Til hva da? Fra hva og til hva? Ja, jeg har hørt 2/3 kanskje av den episoden din, som jeg rakk. Det jeg oppfattet var at vi ble malt opp litt som en både litt sånn inkompetente, og at vi kanskje litt sånn, jeg vet ikke om det riktig da, du får eventuelt presisere hva du mener, men at vi på en måte har en eller annen sånn økonomisk agenda, at vi litt sånn i kahoots da, ikke sant, med industrien eller liksom et eller annet sånt nå. Noe i det omlandet. Det ble i hvert fall ganske negativt vinklet, på en måte jeg overhodet ikke kjenner meg igjen i. Det jo noe av grunnen til at jeg har behov også til å sitte her nå, og nyansere det bildet. Vi hverken inkompetente eller onde, vi jobber knallhardt for pasientene, det jo
vårt hovedanliggende. Hvordan vil du jeg skal se på dere da, med tanke på at hva dere har skrevet i media? Det sa du før vi gikk ut i media. Jo, men det jo nettopp det, og dere har jo sånn sett bevist meg litt riktig da, med tanke på at dere enda ikke kan tilbakevise påstandene. Nei, det jeg ikke enig i det hele tatt. Jeg har tilbakevist mange ting her, og vist at kreftbehandling mye mer, for det første, enn det du viser til. Men dere vet fortsatt... Hvis konsekvensen at noen velger bort en kreftbehandling som ville enten, og her, kjempeviktig, du veldig opptatt av totaloverlevelse over tid, ikke sant? Det veldig mye annen nytte som kjempeverdifullt for de pasientene. Som hva? Som forlenget levetid. For å si det sånn, vi har noen brystkreftpasienter som vi vet ikke kommer til å bli kreftfrie av cellegift. De står på cellegift for å forlenge levetiden, og takknemlige for det. Men det vi jobber med nå, nei, jeg ikke ferdig. Det vi jobber med nå å få innført, det kommer en del nye medisiner, nemlig for den gruppa, som nå til behandling hos norske myndigheter, hvorvidt det skal innføres i den norske helsetjenesten. Her det en del av de brystkreftpasientene som kan da hoppe over på den behandlingen, sannsynligvis, hvis det blir et ja. Da har de enda en mulighet til å få leve lenger sammen med de glad i. Det også en kjempenytteverdi. Så det så mye mer enn disse grafene, ikke sant, også? Det jo ikke grafer, det jo 40 000 pasienter og 60 studier. Hvorfor betyr ikke det noe? Hvorfor betyr det ikke noe? At disse pasientene lever mange år? Forskjellen på deg og meg nå, det at du surfer på, hør på meg fordi jeg fra Kreftforeningen og kjenner feltet, mens jeg sier kikk i studiene, drit i utdanningen min, kikk i studiene, se på det selv. Det jo enorm forskjell på det. Hvorfor kan man ikke si hvorfor det så vanskelig? Ikke med på det premisset. Men hvorfor det så vanskelig for en? Tenk hvis en har fått kreft nå, kommer til Kreftforeningen og spør om liksom, får litt tall på, det det folk kommer til meg. Hvorfor kommer folk til meg og vil at jeg skal grave fram info? Det fordi at de kommer med veldig legitime spørsmål når de har fått kreft, og de får en seriøs beskjed om at de må ikke gå på TikTok og finne informasjon, for det de spør om, hva vanlige bivirkninger, hva typisk prognose, hvor mange prosent sannsynlighet det for overlevelse, hva mener man med overlevelse? Disse vanlige legitime spørsmålene. Jeg synes den måten du fremstiller på blir for unyansert. For det blir veldig sånn, cellegift sennepsgass, og kreft en størrelse. Ikke sant? Det sånn i hvert fall jeg oppfatter mye av det du sier. Så det mangler noen nyanser her, og det kjempeviktig å få fram de nyansene. Det mangler å forstå forskning og lese hva som står der. Det det som mangler. Men vi uenige her nå. Og så jeg veldig glad for at vi enige om at medisinske råd ligger hos legen. Men det jeg glad for. For det faktisk en god stund siden jeg har fått kommet og skravlet så mye om kreftbiologi, som jeg synes dødsspennende, og kosthold og aldring og alt dette her. Så det jeg kjempeglad for, og der har også sånne som deg en plass, ikke sant? Ja. Det å komme med liksom faglige synspunkter og diskutere det setter jeg faktisk ganske stor pris på, og jeg håper også lytterne har syntes at det har vært interessant og blitt litt opplyst, hvor det viser seg at vi har mer til felles enn det vi kanskje jeg vet ikke om begge tenkte det i utgangspunktet, men at vi har et større overlapp da, hvor det en kunnskapsutvikling som skikkelig spennende, men som vi bare ikke må, vi må ikke hoppe bukk over kunnskapsbyggingen da, men hvor vi kan kanskje vi kan møtes igjen og se når de kliniske studiene på for eksempel en keto-diett som en del av kreftbehandlingen kommer, hva viser de studiene da? Det jo dødsinteressant. Enig? Ja. Siste spørsmål. Dere kan velge hvem som har lyst til å svare først, men kan vi utelukke at helsevesenet har gitt kreftpasienter cellegift i flere tiår med svak eller ingen effekt på overlevelse? Altså, noen har jo fått cellegift som ikke de ble friske av. Hvis vi tar vekk testikkelbiten da. Ja, selvfølgelig. Fordi vi vet ikke alltid på forhånd heller hvem som har effekt. Så det jo klart at mange har fått cellegift som ikke hverken ble friske av det, eller som hadde noen annen nytteeffekt av det. Sånn det. Man vet ikke på forhånd. Det jo en av de viktigste tingene vi må finne ut av, prognostiske faktorer. Ikke sant? Altså, hvordan kan vi forutse da? For da kan vi unngå å gi cellegift til de som ikke skal ha det. Det et kjempeviktig mål. Så hvis det det liksom, dette egentlig handler om, vi mener ikke at alle som har fått cellegift har hatt nytte av det. På ingen måte. Mange har fått det som ikke hadde effekt av det. Og det jo en reell diskusjon også rundt ikke sant, overbehandling, hvem skal få, hvem skal ikke få. Det gjelder jo ikke bare cellegift heller, det gjelder mange andre typer behandlinger også. Hvor setter vi cut-offen? Hvordan klarer vi å identifisere de pasientene som faktisk har nytte av det? Hvem vil ikke ha nytte av det? Altså, det å gi en behandling som ikke virker, det jo den dyreste behandlingen av dem alle, ikke sant? Det vil vi ikke. Vi vil ikke det. Vil du føye til noe, eller? Nei, ikke noe annet enn det som sagt, at det har sine små, korte triumfer, men jeg tror at veldig mye av behandlingen, studiene har vist meg, det derfor jeg sitter her, at veldig mye av behandlingen gitt på en antagelse om at det forlenger overlevelsen, og basert på mye sminka endepunkter, så jeg tror det har gitt veldig mye mer behandling, og mange har unødvendig tatt skade av det.
Ok, altså og det er jo helt fair at vi har jo ikke vært innom den screening-biten, så vi også brukte mye tid på i podcasten, og det er jo helt fair. Altså det var jo et premiss for at det der... Vi har jo fagfolk som eventuelt kan kommentere på det også, men det er ikke min rolle da. Enig, jeg tror det var interessant å tatt det runde til. Jeg har jo sagt noen ting da. Ja, på den screening-biten har det vært liksom interessant å gå ut i neste gang. Det man kan snakke om det på det, som jeg synes var interessant i forhold til, det er, som jeg vet mange har lurt på, i hvert fall mange som har spurt meg om det, og jeg så i kommentarfeltene deres også, det var dette med 5 års relativ overlevelse. Det er jo de fleste tror at 5 års relativ overlevelse, de tror at da er man sikret å leve i 5 år, men den statistikken kan man... Men ingenting er sikkert, og nå tror jeg egentlig du er inne på liksom hovedpoenget. Ingenting er sikkert. Jo, men det jeg skulle frem til her da, det er at den 5 års relativ overlevelse, for å si til folk hva det er for noe, det er når man sier at nå er det 9 av 10 som overlever brystkreft. Det kan man jo si basert på den nå, som for så vidt er bra. Men man må vite hva som ligger bak de dataene. Og det er at hvis du, Wolfgang, bare sier at du fikk brystkreft, var en kvinne, eller du da sikkert fikk brystkreft i dag. Hvis du lever 5 år og 1 dag fra i dag, så går du inn i den statistikken som en overlever. Det er bare hvor lenge du lever fra diagnosetidspunktet. Om du dør dagen etterpå er full av kreft, makes no difference. Da går du inn i statistikken som både død og en overlever. Og det her er jo selvfølgelig en måte du kan enkelt presse opp den statistikken kunstig på, fordi når du kaller inn folk på screening, og screeninga har vist over enhver tvil i Kreftregisteret sin rapport, at de kaller inn kvinner i tidlig stadie, de stadiene på toppen, de nummer 3 og 4 på brystkreft, som er de alvorlige, de er enten ligger som en flat linje eller har økt. Så det er kun de tidlige stadier som diagnostiseres. Sannsynligheten for at de selvfølgelig lever mer enn 5 år er jo dramatisk økt, og derfor går overlevelsen opp uten at noen faktisk reelt har levd lenger. Og på toppen av alt så tar de høyde for at man kan dø i bilulykker, drukner, alderdom, you name it, som gjør da at man ser det relativt i forhold til noe annet. Og det gjør da at det ser kunstig høyt ut, og det er derfor at hvis man går inn i Kreftregisterrapporten, og det var faren min som stoppet opp på det her, som sa at det er 102% overlevelse noen steder, og da tenker man at for du får jo livet tilbake av for kreften, og det kan jo nesten oppfattes sånn, og det er rett og slett fordi at vi diagnostiserer noen folk så tidlig, og fordi man sammenligner det med den forventet dødeligheten i befolkningen. Derfor kan det bli over 100%, fordi noen av kreftgruppene lever lenger enn den forventede befolkningen, og derfor blir overlevelsen 102%. Og det sier litt om hvor korka den der statistikken er. Men nå igjen, ikke sant, dette blir jo en sånn retorikk som jeg bare egentlig håper at vi kan unngå litt. Da, sånn korka. Hvorfor skal vi unngå det? Fordi jeg er også grunnleggende uenig i dette. Altså, den statistikken jeg forholder meg til er det som har blitt synliggjort av de fagfolkene som faktisk holder på med dette. Og det er at det er stor forskjell både på overlevelse, eller dødelighet da, som er målet, og på forekomst, eller hvor mange som får langtkommen brystkreft, blant de som takker ja, og de som takker nei til mammografiscreening. Og hele poenget her er jo, som jeg håper jeg har forklart tidligere, at effekten av behandling er bedre jo tidligere du får den. Hvis du kommer til et punkt hvor du har metastaser, altså spredning, så er prognosene dine vesentlig dårligere. Og det håper jeg vi er enige om. Cellegift, inkludert, virker jo mye bedre hvis du er tidlig i forløpet, enn hvis du er sent i forløpet. Da er effekten veldig mye høyere. Derfor vil vi finne disse kvinnene tidlig nok. Det er jo hele premisset. Så jeg er bare uenig i hele fremstillingen av, også, det jeg er nysgjerrig på er liksom motivasjonen. Hvorfor skulle man liksom ønske å gjøre alt dette med liksom sånn tullmetall, liksom? Skal jeg si det? Jeg tror rett og slett ikke folk har satt seg så nøye inn i det. De som opererer med kreftstatistikken, hvorfor skal de ønske å gjøre det? Skal jeg si det nå? Jeg har faktisk fått, jeg kan jo ikke si noen navn her, men jeg kan si jeg har fått mail av folk som holder på med dette her, som har anerkjent at vi bruker veldig mye tid på å organisere data, holde på med det tekniske, bruker veldig lite tid å holde på med tolkninga av det, og det er veldig interessant de tingene du tar opp. Men jeg vil jo selvfølgelig ikke utlevere de. Og hvorfor, altså sånn fungerer det jo alle steder, men hvordan er det screening? Men systemet er jo ikke rigget for å liksom, gjøre folk vondt. Vi vil jo finne de som har tidlig kreft, så vi kan hjelpe dem da. Jeg tror på ingen måte, jeg tror ingen onkologer, jeg tror ingen sykepleiere, jeg tror ingen helsepersonell med viten og vilje gjør noe annet enn det de tror det er det beste for pasientene. Men vi må slutte å mikse intensjoner og faktiske resultater, og det jeg setter fingeren min på, det er at de intensjonene og antagelsene vi baserer mye av det vi gjør med kreftbehandling på, som har en enorm toksisitet og problematikk rundt seg,
ikke nødvendigvis det som ender opp med å gi et slagkraftig resultat, og det vil jeg pasientene skal vite, og det burde bli satt fokus på. Men hvis det er 40% lavere dødelighet blant de som møter og de som ikke møter til mammografi, og det er 3 ganger så mange blant de som ikke møter til mammografi, som de som møter til mammografi, av de som får stadie 4 brystkreft. Det betyr jo noe. Det betyr jo masse. Det syns ikke på brystkreftregisteret sin statistikk, og okay, det er veldig interessert å se på studier. Da kan vi legge frem det enkelt da. Skal vi se om vi kan finne de tallene, og så legge de ut enkelt tilgjengelig, for det sier tallene. Og det er ikke noe jeg selv... I kreftstatistikken? Ja. Dette er det jeg får formidlet fra de som har den ekspertisen. Det har blitt formidlet til meg. Men hvorfor tar du imot second og third hand information når fordi sånn funker det. Du har skrevet en bok om covid, du vet det er så uryddig i bakgården. Og så er du ikke sikker på at det er uryddig i onkologi-bakgården? Som jeg prøvde å si i sted, jeg utelukker ikke at enkelte i dette systemet har dårlige intensjoner eller har juksa med noe, men det tror ikke jeg heller. Jo, men her kommer du inn på et litt interessant poeng, og det handler om hvordan jeg forholder meg til ulike konsensuser da. Det er en kjempeforskjell på det som gjelder kreftforskning og det som gjelder pandemiens opphav. Pandemiens opphav, jeg vet ikke, har du rukket å lese noe? Du kommenterte litt på det også, gjorde jeg har ikke rukket å lese boka din. Nei, ok, kort fortalt da. Den forskningen som ligger til grunn, som konstaterer at det er et naturlig opphav fra våtmarkedet, det er en håndfull artikler fra en forskningsgruppe. Altså jeg er på din side. Kjernen, jeg er på din side. Og det vet jeg, og egentlig så tenker jeg at det er litt interessant at jeg sitter her nå i diametralt liksom, motsatt rolle, og kanskje liksom, de refleksjonene rundt liksom, hva har skjedd her, ikke sant? For jeg er jo ikke sant, 100% motsatt. Ja så der er jeg on board. Ja, og, ikke sant, og da kan vi diskutere det da, ikke sant? Her er det da et oppfattet konsensus som koker ned til 5 artikler i praksis. 5 artikler som er produsert fra 2020 til nå, hvor de allerede noen uker ut i pandemien sa det er naturlig. Ferdig snakka. De hadde jo ikke tilgang på noe informasjon fra smitten eller noen ting. Altså dette er så ekstremt forskjellig fra kreftforskningsfeltet, som er mange tiår, 100 år med, og nå snakker vi om hele kreftbiologien, som er på en måte premisset for hvordan vi argumenterer ulikt, ikke sant? Dette er et kjempeforskningsfelt. Over mange 100 år, 10 år, kreftforskere over hele verden som har jobbet seg frem mot liksom en sånn gradvis forbedring av kunnskapsgrunnlaget. Også som jeg forklarte i stad, disse hallmarks of cancer, som det har også utviklet seg, ikke sant? Så som har liksom litt bedre kunnskap, stein på stein. Det er et veldig annen type konsensus enn det som gjelder i pandemiens opphav, som er, altså rett og slett, det er ingenting. Når du ser rett og slett, det er ingenting. Altså her sitter jo du med masse artikler som vi sitter og diskuterer. Det er liksom... altså datagrunnlaget, de har jo ikke fått noe data fra Kina, så det er liksom det å kjenne på poenget. Så hvis jeg forstår, for jeg har jo ikke lest boka, den høres ut som jeg absolutt har interesse av å lese, men så jeg skjønner da, det er at hva ble vi fortalt om viruset? Det var at det var naturlig. Vi ble fortalt av noen at det var naturlig. Ja, men det er en liten gruppe som har tatt veldig mye plass. Det er ikke sånn at det er et konsensus, og det er feil. Det er forskjellen her også. Nå prøver jeg bare å forstå hva som var liksom kjernen. Det var på en måte det som var det rådende, men hvor er det du på en måte har gått off? Hvor er det du på en måte har gått offroad med boka? Hvor er det du på en måte har sagt, er vi helt sikre på dette her? Ja, jeg har jo utfordret da, ikke sant? Men forskjellen her, ikke sant? Det var... For det første så var det ikke et konsensus, viste det seg. Nei. Fordi det sitter ganske mye fagfolk, blant annet i sånn etterretningsorganisasjoner og sånt i USA, som er biologer, ikke sant? Som er eksperter på biologiske trusler, for eksempel. Skjønner. Som har gjort faglige analyser av viruset, og konkluderte allerede i 2020 at det sannsynligvis var en lablekkasje. Men det var ikke kjent, fordi det var ikke ute i den fagfellevurderte forskningen. Igjen, den fagfellevurderte forskningen, som er, altså det som skjedde, altså det som fantes der i februar 2020, som var det var 3 artikler som kom samtidig, som etablerer et slags oppfattet vitenskapelig konsensus om at det var en naturlig smitte. Det var 3 opinion pieces. Det var ikke engang forskningsartikler, så det er sånn
lysår forskjell på disse to diskusjonene om pandemiens opphav og kreft. Og da har du nå i ettertid, når dette her da åpenbart må ha kommet på bordet på et eller annet tidspunkt da? Ja, det har gradvis blitt liksom avdekket ting, ja. Ja, og da argumenterer du for, basert på X, Y og Z, så det vanskelig det er vanskelig at det finnes noen annen forklaring for at dette viruset laget i en lab. Det min konklusjon, men jeg lukker ikke døra. Jeg konkluderer jo ikke endelig. Nei, men jeg mener at det mest sannsynlig at det var en labbekasje. Ja, okay, det min konklusjon. Ja. Og jeg har utfordret mine egne ikke sant, i dette feltet. Men det som har blitt tydelig for meg også, da, fordi i den saken så det de som har ropt høyest, som på en måte har fått definere det som folk oppfatter som et konsensus, når det i realiteten viser seg at innenfor også det som ikke mitt fagfelt, men som virologi og de som jobber med virusforskning, det jo totalt to leire her, ikke sant? Så det ikke sånn at det et konsensus. Det noen som har hatt veldig mye på spill i den saken, som har ønsket at det skal oppfattes sånn, slik at saken ikke skulle undersøkes ordentlig. Og det gjelder jo da inkludert en formell undersøkelse initiert av Det hvite hus, som var på trappene i 2020, som ble kansellert fordi de hadde på en måte definert det som konsensus at det var naturlig smitte, så da var det på en måte ikke noe vits å gjøre den undersøkelsen. Den kommer til å skje da, den undersøkelsen, det jeg sikker på. Det hvor det står veldig mye på spill, det står summer, det en industri, så det jo det samme skal ikke være helt naiv heller. Hva det sterkeste argumentet i bok, altså nå det liten spoiler da, men hva det sterkeste argumentet ditt som hvis du måtte liksom komme med ett argument for hvorfor, hva vil du si på en måte det mest åpenbare, som gjør at liksom, dette må være fra en lab? Det sammensatt, og det jo litt av grunnen til at denne debatten, den har jo vært liksom ulmende en stund i Norge nå, siden i fjor sommer, hvor det har blitt liksom sånn enkeltargumenter som har blitt løftet frem, som egentlig har liksom blitt avfeid litt, da, fordi det blir sånn fragmentert, ikke sant? Denne boken gir en helhet som i hvert fall de anmeldelsene jeg har fått så langt, og de kommentarene som har vært i media, som har vært ganske mange, lar seg overbevise av, for det den totale bevisbyrden, ikke fragmentert, ikke sant? Og det derfor det viktig å se på helheten i et argument, eller i et fagområde, for å faktisk kunne liksom gi den totale faglige konteksten som nødvendig. Så jeg kan oppsummere da, jeg husker ikke hva jeg sa til deg på forrige episode, Wolfgang, men det fravær av evidens for naturlig smitte, og det altså det finnes jo ikke noe vertstyr engang, ikke sant? Så det ingenting. Det det ingenting. Det ikke engang noen som har prøvd å liksom, ja. Skjønner. Det pågående langvarig forskning ved Virusforskningsinstituttet i Wuhan som fullt forenlig med det man ville forventet dersom covid-viruset var et laboratoriekonstrukt. Yes. Det utstrakt neddyssing av fakta i både vitenskapen, forvaltningen og etterretningen. Det var dypt politisert, fordi det var så utfallet av den saken ville kunne være, det forskjellige ting som har skjedd samtidig, da, men en av hoveddrivkraftene at det ville blitt så stor geopolitisk konflikt med Kina. Hvis man hadde kommet med en sånn anklage, det en viktig drivkraft. Og så det at USA finansierte en del av forskningen i Wuhan. Sånn gain of function. Gain of function forskning. De finansierte den forskningen delvis, kanskje litt, altså det de sa var jo at den forskningen kan hjelpe oss å forutsi en pandemi. Nå jeg litt sånn, det å strekke det litt. Går du inn på hvorfor, altså hva som ville vært, sånn gain of, altså kanskje forklare hva det da, men sånn gain of function research noe som gjøres over en lav sko, det liksom ikke en lav sko, det egentlig en bitteliten del av virologiforskningen, men det skjer jo en del steder i verden, og det jo bekymringen, ikke sant? At det en del laboratorier rundt omkring i verden som gjør såkalte gain of function forsøk, og det ble masse bråk blant annet om det i 2011. Da var det noen i Nederland og USA, 2 forskergrupper som hadde laget sånne fugleinfluensavirus som kunne smitte mellom pattedyr via luftveiene. Og hva gain of, forklare for litt, hva gain of function her? Hva det på en måte? Det å gjøre viruset mer effektivt, på en måte da. På ulike måter. Egenskaper det vanligvis ikke har hatt? Egenskaper som gjør det enten mer smittsomt eller mer dødelig. Ok. Ja, eller en kombinasjon. Så det å gjøre et virus verre enn det ellers ville vært, det gain of function. Og poenget der, det de sier at man skal prøve å forutsi hva kan vente oss i fremtiden i naturen. Ikke sant? Når virus gjennomgår evolusjon. Kanskje vi kan liksom vite det på forhånd, sånn at vi kan være forberedt. Så den litt sånn, kanskje det noe i det, men
det veldig usannsynlig at den kunnskapen så presis. Egentlig så gain of function-studiet på et virus et øyeblikksbilde av noe du ikke aner hvor kommer til å gå i fremtiden. Den kunnskapen det begrenset nytteverdi av den, og risikoen jo reell. Ikke sant? Altså, det jo ikke vanskelig å se for seg at hvis man håndterer farlig virus på et laboratorium, hvis man har dårlig sikkerhet, som det jo var på Wuhan-instituttet, og det visste man, det var varslet om i mange, mange år før pandemien, at det var alt for dårlig sikkerhet, så det klart at det kan medføre en katastrofe. Og det bakteppet også viktig med hvorfor det var veldig underlig at noen umiddelbart gikk ut og konstaterte at det var en konspirasjonsteori uten at man hadde sjekket. Når man da vet at selv Verdens helseorganisasjon mener jo at man kan ikke utelukke en lablekkasje hvis ikke man får se på hva de har gjort på den labben. Nei. Og ingen har fått se på det. Fremdeles. Så det så mange forhold i denne saken her. Du må lese denne boka. Ja, det må du. Jeg står ved mine ord om at det blir vår tids virkelig store skandale. Både forskning og politisk, ikke minst. Det kommer til å bli et skikkelig oppvask, særlig i USA, fordi de har finansiert denne forskningen. Og det også fordi de skulle drive etterretning, da. Jeg var ikke i tvil når det kom heller, men nå det fint å få en bok. Men det jo også interessant, da, fordi da det kom i 2020, det var for tidlig å bestemme seg noen vei. Ikke sant? Man kunne ikke konkludere eller avvise en lablekkasje. Og så var det jo plutselig noen som gikk i begge retninger. Forskerne, denne håndfullen med forskere, gikk jo bang i zoonose eller naturlig smitte. Og så var det jo en del som bestemte seg umiddelbart for at det måtte være en lablekkasje. Det heller ikke vitenskapelig, fordi vi hadde ikke de dataene. Og fremdeles så har vi ikke de dataene vi trenger for å konkludere. Og det hovedpoenget. It's an open question, men jeg mener jo at tilfeldighet og logikk også har jo en virkelig rolle her. Det du over i campen med at her det noen ugler i mosen i hvert fall. Uten tvil, jeg kjempekritisk i den boken mot flere av de aktørene som har vært drivende for dette. Jeg veldig tydelig, så jeg ikke prinsipielt imot å utfordre det eller jeg tror du har kalt det etablerte sannheter. Nå det litt forskjell, mener jeg, da, på etablert sannhet på covid-pandemiens opphav og på kreftfeltet, for det en helt annen størrelse på. Men det klart, det kan forekomme misbruk av tillit i vitenskapen, og at det blir brukt som et politisk verktøy. Og det kan ikke jeg akseptere. Og derfor har jeg gått i full, nesten kalle det sånn krigsmodus i den saken, for å rydde opp. For vi kan ikke leve med den saken, rett og slett. Og det har jeg jo også gjort. Dette jo ikke i min rolle i Kreftforeningen, åpenbart, fordi dette har jo ikke noe med kreftforskning å gjøre. Jeg har litt andre ting jeg driver med også, men jeg har gjort det med full støtte fra mine ledere også i Kreftforeningen, fordi vi ikke redde for å utfordre når det trengs. Ikke sant? Men vi må gjøre det på en skikkelig måte, det det vi opptatt av. Jeg skal definitivt lese. Kjempebra, veldig bra. To forslag da, at det høres ut som Sigrid vil ta seg en tur i din podcast her, evidens i øret, få litt Wuhan i øret på et senere tidspunkt. Og så har jeg forslag da, det må du bare tenke på, Sigrid, la det marinere litt, men du har kalt det første boka for Mysteriet i Wuhan, så kanskje det sånn cellegiftmysteriet, kanskje en bra oppfølger. Det jeg usikker på, men jeg har jo en bok fra før, som tar opp veldig mye av det vi har diskutert i dag, rundt stoffskifte og påvirkning på aldring. Og det en kan jeg avslutte med en litt morsom historie, eller en koselig historie. Fortell. En fransk jente som het Emma, husker ikke helt hvor gammel hun var, kanskje 8 eller sånn, hun hadde sånn medfødt syndrom, som sånn hurtigaldring. Så det var fordi hele maskineriet, dette reparasjonsmaskineriet i cellene hennes var ødelagt fra fødselen, det var en arvelig tilstand. Så hadde de forsket på mus som hadde så var en modell da, på denne sykdommen, og sett at kalorirestriksjon, altså det å kutte ned på kaloriinntaket, gjorde at de fikk mye mindre symptomer. Nå sa jeg ikke hva det var, men det sånn, hun kunne ikke gå, kunne ikke spise, hadde masse skjelvinger, ordentlig sånn alvorlig tilstand. Så testet de det på henne da, tok ned kaloriinntaket til litt under det du normalt anbefalte å spise, og symptomene gikk dramatisk ned. Fordi da cellene gikk over fra denne forbruksmodusen, biologisk, som sånn tut og kjør, nå det masse mat tilgjengelig, til å være litt sånn på alerten, ikke sant? Og man iverksetter en sånn reparasjonsprogram, da, det på å si biologisk, som da begynte å fikse opp i en del av de skadene. Det en så hyggelig historie,
Det en av noe av det jeg skriver om da. Den boken heter Fremtidsmenneske. Den kom ut i 2020, under pandemien for øvrig. Det var jo ikke fantastisk å være ute på bokturné akkurat da. Men der står det masse om disse biologiske mekanismene, som jeg tror du også vil synes er veldig interessant, særlig da kapittel 3, som handler om hva skjer når man blir gammel, hvor blant annet dysfunksjonelle mitokondrier er en del av den historien. Så vi har mye felles interesser og mye interessant å snakke om da. Så, Absolutt, jeg skal definitivt lese. Koselig avslutning på en debattsyn. Jeg tok fyr her, den hadde en fin dramaturgi, vi var egentlig ferdige, og så fyrte vi på med en runde til. På tampen der. Vi er nok heller ikke helt ferdige med disse rundene, vi har ikke settled it, for å si det sånn. Så jeg tror vi må nesten bare leve med at vi er liksom, enige om å være uenige om noen ting, og så må vi da ta et ansvar for at ikke folk blir redde av det, men så har vi noen interessante ting å diskutere faglig, som vi har felles interesse. Men jeg tror uansett det var fint å få, altså, med tanke på det som har eksistert i media, i deres kommentarfelt, deres telefoner, you name it, så var det fint å i hvert fall få en, hva skal jeg si, kvittere ut litt av det som har vært da, og det synes jeg er fint. Og takk til begge som både har satt av tid, ville ta debatten her, og så senke kanskje også temperaturen litt i, det var jo så mitt sånn, det som jeg spilte inn til generalsekretæren på melding, at liksom nå driver Kreftforeningen og kjører på med sitt kampanje, mediekjør og i riksmedien, og Anders kjørte jo på med stories, det var så mange stories på et tidspunkt, jeg måtte jo, det var ikke plass til flere brikker oppi den der tiden, så det er hyggelig hvis begge parter har lyst til å møtes til debatt, da, så er det liksom, jeg tror det kan, om ikke løse noe, så er det bare kanskje forløsende for enn at man sitter på hver sin tur og sånn. Ja, jeg tror det, og så håper jeg vi kan på en måte kommunisere i fortsettelsen også i en litt sånn respektfull tone på en måte, men det betyr ikke at man ikke skal være tydelig når det er behov da. Så hvis det er sånn at pasienter blir redde, så må vi håndtere det, ikke sant? Og du også, når du snakker om Kreftforeningen, at vi snakkes litt sånn ordentlig om det. Vi har jo samme mål. Absolutt, vi vil jo at folk skal bli friskest mulig, ikke sant? Og så er vi litt uenige, og så må vi bare, vi må snakke om det på en ordentlig måte. Jeg skal ta min omtale til etterfølge. Fint. Nydelig, da sier vi takk for nå, velkommen tilbake begge to, og en måte være, her er det åpen dør, så om det er bøker skal selges, eller nye ideer, jeg er klar. Supert, takk for invitasjonen. Ja, takk.